Nei, det er ikke så viktig for meg. Jeg har ikke drukket siden før jeg fikk korona, jeg faktisk. Oi, du har vært skikkelig sober. Ja, faktisk. Er den der fra banan I hodet, eller? Ja, visste du, skjønte du det? Ja, Magnus, jeg studerte sammen. Ja, gjorde du det? Ja, det jo bronseringen. Det bra tyngde på den, da. Så her, ja. Så han kom med en NFT-kunst rett inn her. Det satte jeg veldig pris på, da. Lur på hva den går for. Kanskje jeg får en Ethereum for den, en gang I fremtiden. Hva var det... Yo. Hva var det vi sa før jeg skulle stille inn kamera? Jo, det Jamie-greiene. Ja, det Jamie-greiene. Det har jo fått flere henvendelser siden starten på det. Så jeg har fått noen sånne CV-er til liksom, I e-mailboksen og sånt. Da. Ja, du har det. Ja, det kjempehyggelig. For jeg har jo sagt det flere ganger, det har vært jævlig digg å ha hatt igjen som... Egentlig bare kunne gjort alt det som jeg bruker så jævlig mye tid på. Ja. Så bare liksom klippe videoer og rigge opp studio og sånn. Ja. Så det mange som har meldt seg, og kjempe mye bra folk og sånn, men jeg har ikke hjerte eller liksom lyst å kreve veldig mye av noen uten å kunne gi dem noe penger da, eller på en måte noe igjen for det, annet til sånn arbeidserfaring og så videre. Men. Ja, jeg skjønner. Det her sykt han, Jamie, du har sett mye bra, ja. På Joe Rogan, ja. Hvor kjapt han finner ting. Det helt sjukt. Han må jo ha forberedt det, kanskje, eller... Jeg vet ikke, altså. Jo, det kan jo hende at han forberedt det, men det virker som det noen sånne små temaer som sånn her, hvordan klarer han å få til det så raskt, og bare dra... Bare, hey, Jamie, pull that up. Og så bare, det på 3 sekunder. Jeg vet ikke om han har liksom blitt fortalt at han skal sitte og... Google mens de diskuterer et eller annet tema, ja. Nei, det faen jeg. Så fortløpende. Nei, men det sånn person man vil ha. Men det, jeg føler jeg må ha litt inntekter på det her før jeg kan... Og så må det være en yngre person som har mye tid. Åpenbart. Ja, akkurat det. Og en som jævla effektiv på søkemotor. Det er sånn rart. Det sånn, jeg sitter liksom i Photoshop, Premiere... Og liksom og klipper podcast der sånn der jeg lurer på hva man skal spørre av en sånn person da, sånn Jamie-person, skal det være en som bare god på research og sitter I studio eller skal det så være, det jo etterarbeid jeg bruker så ekstremt mye tid på, som du kanskje kjenner deg nå da. Ja, men etterarbeid hva mener du med det? Fordi nå tenker jeg kaller du ikke podcasten for Wolfgang We Uncut? Jo. Det burde jo være minst mulig etterarbeid da. Hadde ikke vært for det kamera der og det kamera der, ja. Så hadde det jo vært, så kunne jeg lage 5-6 episoder I uka. Ja. Uten problemer. Men det jo den her se igjennom, notere tidspunkter og så gjøre utklippene. Det tar så sinnssykt mye tid. Disse soundbitesene og alt det der. Ja. Når du klipper mellom de forskjellige vinklene her og der, det sånn at det skjer automatisk sånn, utifra lyd? Ja, det akkurat det du gjør. Så det sånn, når det 3 stykker I studio så blir det helt kaos her. Ja, det kan jeg se for meg. Så det sykt tidsbesparende da, at jeg slipper den klippjobben etterpå. Men likevel så det den der å legge ut klipp, altså Instagram, TikTok, YouTube, thumbnails. Det tar lang tid, altså. Det tar mye lengre tid. Jeg har jo merket det når jeg lager matvideoer. Det sånn der, det går greit nok å filme det, og gjøre, liksom, lage oppskriften og redigere det. Men det å på en måte begynne å lage caption, du skal lage riktig caption, og du må få det ut på alle de forskjellige plattformene, og det skal være riktige formater, og det skal være ditt og datt, noe spesielt hvis det noe sånn der reklame jeg skal gjøre for noen, og du må passe på med det. Og så må du si dette, og så må du gjøre dette. Og så det noen ting man glipper, som ikke får med seg, og det sånn, å faen, jeg fucker opp hele den dritten her, helvete. Ting som man liksom tar for gitt at man liksom skal få med, da. Ja, men det jo, du må jo ha lært sinnssykt mye sånn, av prøve og feile, og feile jævla mye, og så retter opp, og så liksom det reisen også. Sånn, hvor var det liksom du begynte med det? Du kan jo forklare for de som ikke kjenner seg fra før, altså, du veldig stor på Instagram og TikTok med et hypereffektivt matshow. Ja, nå fant jeg også ut nå I fjor at jeg har ADHD, så det kanskje et matprogram for de med ADHD, og det virker som om, med tanke på sosiale medier og sånt, at vi liksom oppfordrer folk til å ha ADHD. Og jeg husker også, før jeg fikk vite at jeg hadde ADHD, så tenkte jeg, faen altså, jeg skulle ønske jeg hadde ADHD, så jeg hadde overskudd til å gjøre alle disse tingene her, så mange konkurrenter som jeg må prøve å ta igjen og sånt, og se på Herman Flesvig, se så bra han gjør det, han har jo ADHD. Og så får jeg jo vite at jeg har ADHD, og jeg har jo gjort det ganske bra på TikTok. Og det sånn, kanskje det var fordi jeg har ADHD? Ja, men hvordan finner man ut det? Det sånn kryssliste, at hvis du har nok, det 7 bokser, og du har 4 av de, så har du ADHD eller noe? Ja, jeg dro til psykolog, og så fikk jeg en sånn utredning på det. Jeg trodde enten at det var bipolar, eller ADHD, et eller annet sånt nå på gang. Så det var ikke bipolar.
ikke noen bipolar lidelse, selv om det ligger i familien min. Det var derfor jeg var liksom bekymret for det. Mm. Men så var det sånn, det var ikke bare 7 spørsmål, så var det mange spørsmål jeg måtte gjennom da, for å komme frem til at jeg hadde ADHD. Og da må du være 100% ærlig ja. På alt selvfølgelig. Ærlig, og da går man tilbake til barndommen. Oh shit. Fra det du kan huske, fra du er liksom mellom 6 og 10, mellom 10 og 15 og 19 og 18. Og det er invaderende da. Veldig, men jeg er veldig sånn der, jeg har bare lyst til å vite. Mm. Jeg har bare lyst til å vite om jeg har ADHD eller ikke. Så fikk jeg å vite, så sa jeg, har jeg ADHD? Ja, helt klart, du har ADHD. Det har du, det er ikke noe tvil om det. Men om du skal ha noen medisiner, det kommer jo litt an på da, hva du tenker. Så bare, ja, jeg har jo prøvd Ritalin tidligere. Jeg husker jeg skulle på en måte... Hva er det for? Ritalin? Ja. Det er mot ADHD. Det er for å på en måte bli roligere da. Men det er jo egentlig en amfetamin for de som ikke har ADHD. Akkurat. Så jeg husker jo jeg var på high school da. Jeg gikk på skole i Moskva. Jeg kan komme tilbake til det senere. Wow. Ja. Og da skulle jeg ruse meg på Ritalin da, som en klassekamerat hadde tatt med. Så skulle jeg snorte det. På skolen, selvfølgelig. Snorte jeg det. Og så, det går kort tid, og jeg bare, når skal dette begynne å funke? Mm. Nå ble jeg bare jævla sliten. Kroppen min ble utrolig tung, kjempesliten. Det føltes som jeg skulle sovne eller sånt, men samtidig ikke. For du sovner ikke av Ritalin, du blir bare veldig tung i hodet og sånt. Da. Mm. Og da skjønte jeg at her er det et eller annet på gang, fordi de andre de ble jo veldig hyper. Ja, det. De som ikke har ADHD. Okay. Det blir jo som å ta partydop, liksom. Eller ikke partydop, men det er jo sånn konsentrasjons... enhancement drug, holdt jeg på å si, da. Akkurat, ikke sant? Altså det, er, ja, det gir deg skal si, fokus og sharpness, ja. Og senker på en måte rastløsheten, eller mangler bedre ord? Ja, jeg likte ikke, og så fikk jeg testere noe av en venninne, som jeg fikk av for å teste om det faktisk stemmer. Helt forferdelig. Jeg skjønner veldig godt at de folkene som har ADHD ikke tar Ritalin, følte meg kjempedårlig, kroppen var tung, jeg hadde ingen tanker i hodet. Det var akkurat som på en måte tanken stoppet opp. Jeg liker jo for så vidt det å ikke ha så mange tanker, men det stoppet helt opp. Mm. Det var helt tomt. Det var liksom, jeg liker jo på en måte å få masse kreative tanker, men da stoppet det helt opp. Det var ikke noe... Nesten som det så hører sånn folk snakke om metadon, altså bare sånn totalt passifiserende. Ja, på en måte, det er kanskje noe sånt nå. Det var litt skummelt, det var som å være i et vakuum egentlig. Jævlig ekkelt. Så snakket jeg med management om det at jeg hadde fått påvist ADHD, altså du skal ikke ta noen medisin mot det. Det er derfor du gjør det bra, fordi du har ADHD. Nå er det liksom cashflow her, nå går det bra. Ja, men, ikke ta noe medisin, ja, ikke fuck opp det her. Ikke fuck opp det, så de sier jo til folk, liksom, ta Ritalin, så konsentrerer du deg mer. Men jeg trenger ikke å ta det, fordi jeg da på en måte, da har jeg det overskuddet da. Mm. Det er jo ting da. Men jeg har bare ikke skjønt det egentlig. Og jeg tror vi lever i et samfunn hvor på en måte det har blitt... Jeg vet ikke. Det er litt sånn at de som har ADHD, spesielt i underholdningsbransjen, de gjør det bedre, føler jeg da. Fordi de er mye mer på den. Mm. Mye mer på den. Så vil du forklare veldig kort hvordan det er, hvis noen der ute lurer på om de har ADHD, og det er jo ofte noe man tøyser med også, hvis man er veldig energisk, eller liksom går fra det ene til det andre og bytter temaer. Og, altså, er det liksom noen sånn, på en måte mistanke du har hatt hele veien, som bare, jeg gjør disse tingene, det kan være ADHD? Ja, det er veldig lett for meg å dette ut av samtaler, hvis det ikke er... Faen! Ja. Ja, hvis det ikke er raskt nok, hvis det ikke er liksom interessant nok, spesielt når jeg snakker med kona, men her kan jo veldig mange kjenne seg igjen i. Bla, bla, jeg har ikke lyst til å høre på hva hun sier, liksom. Men også når jeg gikk tilbake til barndommen, så var det at det var vanskelig for meg å følge med i timen, sitte stille. Men de sier jo også at kjenner du en person med ADHD, så kjenner du en person med ADHD, fordi folk er så forskjellige. Mm. Men jeg følte jo at det var veldig vanskelig for meg å sitte stille og være som de andre, så jeg følte at det var noe galt med meg. Jeg følte at hvorfor kan ikke jeg gjøre sånn? Hvorfor kan ikke jeg bare sitte og gjøre det? Er det noe galt med meg? Så ble jeg liksom klassens klovn og sånt type ting, hoppet rundt og gjorde masse sprell og sånt da. Mm. Og det var jo jævlig behagelig å bare få ut den energien. Og jeg mener at det der skolesystemet vi har nå, det har liksom ikke lagt til rette for at folk med ADHD, barn med ADHD, kan liksom få utløp for den energien, da. Så det er ikke tilrettelagt for gutter, punktum også, kan du si, da, for det er jo sånn der, jeg har to jenter, da, og... Jeg har en datter. Takk Gud for det, jeg har hatt på å si når jeg ser liksom sånne gutter i barnehagen på skolen og sånn, og det bare se hvor mye energi, bare sånn hvis du har noen gutter, unge gutter, liksom, i klassen eller i barnehagen på besøk,
og hvor mye sinnssykt mye liv leven der, hvor mye rot det blir, og liksom hvor sinnssykt liksom oppstår opp ned i sofaen, opp med iPaden, og liksom skal skje ting hele tiden. Så det bare sånn, om det liksom det er en kjønnsting, jeg tror gutter som generelt i den alderen der er liksom mye mer ukontrollerbare, og har så jævlig mye energi de skal ut. Da. Og datteren min sa sånn, hvis han Simen bråker for mye i timen, så får han beskjed om å løpe rundt skolebygget en runde. Det er akkurat som hvis han drukket for mye. Du skal ta deg en runde rundt bygget, ja, så kan du prøve på nytt. Ja, det er litt samme der. Det er samme greie, men det kan jo at det har noe med... For jeg leser meg opp på liksom sånn der, hva er grunnen til at ADHD eksisterer i mennesker? Mm. Og det er jo en evolusjonær fordel ved det, har jeg lest da. Ja. At du kan raskt bytte mellom forskjellige temaer, som var en fordel sikkert fra steinaldertiden eller noe sånt. Hvis du skulle... Du kunne, derfor jeg kan, hvis det er noen som interesserer meg, så kan jeg fokusere veldig på det. Da lukker jeg alt ut liksom, rundt meg bort. Liksom alt, det finnes ikke lenger. Mm. Jeg tar kjør den helt ned til haka bare. Ja. Sånn der, Ok. Så hadde jeg en periode hvor jeg begynte å lære meg Rubiks kube, for eksempel. Ja, ja, ja. Da var det sånn der, da satt jeg intenst og bare lærte meg Rubiks kube. Lærte det i blinde, lærte liksom alle forskjellige typer måter å løse det på. Og så var jeg ferdig. Da var det noe nytt. Ikke sant? Da var jeg ferdig med det. Jeg kunne bli liksom, jeg kan bli liksom god på en ting, og så kan jeg bli lei, og så kan jeg gå over til noe annet. Og det har jeg egentlig vært litt redd for når jeg holder på med TikTok og sånt nå egentlig, fordi nå har jeg holdt på med det veldig lenge. Og det kan være perioder hvor det er sånn her, faen, nå er jeg lei. Nå er jeg jævlig lei, nå har jeg lyst til å gjøre noe annet. Jeg har lyst til å gjøre noe annet som ikke har med sosiale medier å gjøre. Noe som på en måte er mer... Med den ekte verden da, liksom, eller en annen interesse. Men nå har det på en måte blitt en jobb da, et levebrød, så jeg har ikke så mye valg der lenger, men jeg kan ikke klage heller. Det er jo jævlig fett det jeg driver med. Jeg må bare begynne å begrense meg litt mer. Jeg har jo til og med begynt å bruke en 3310, Nokia 3310, husker du den? Har du gått dumtelefon? Ja, jeg har det ikke med nå, men i helgene. Det er jo helgen, ja. Så har jeg den, og så har jeg en som vanlig sånn lommekamera. Så jeg har telefon, og kamera, for å ta bilder av ting, og ringe og sende meldinger. Da. Du har realisert det jeg har tenkt på alt for lenge, og det er sånn når folk tenker på ting og sier at de skal gjøre det, men ikke gjør det, det er litt meg da. Det er sånn, jeg har tenkt sånn, jeg må gå tilbake til en tom telefon, både for å vise jenten min at jeg ikke er avhengig av smarttelefonen, og rett og slett bare, kan jeg ikke leve et liv uten smarttelefon, mobil, men jeg tenkte kanskje å gå for en sånn duo-løsning da, at jeg har den på en måte i støpselet og den Nokia 3310 i lomma da. Ja, ikke sant? Ja, for i helgen da, så ser jeg på smarttelefonen mer som en datamaskin. Mm. Ikke som en telefon, men som en datamaskin. Jeg sitter jo der og scroller og ser på sosiale medier, og sitter, og det verste jeg kan gjøre er å sitte og sammenligne meg selv med andre, ja, og se liksom konkurrenter. Og selvfølgelig, når du tar en de konkurrentene, ja, så finner du en annen en, ja, som er større enn deg, som du skal ta igjen. Og så blir man bare sittende og sammenligne seg selv, og så går man over på nyhetene, og du har jo sett nyhetsbildet nå, og det er jo ikke så veldig bra det som skjer der nå. Bare masse dystere ting, så... Følelsen jeg sitter igjen med når jeg legger vekk smarttelefonen er jo jævla dårlig. Dårlig magefølelse altså. Jeg kjenner meg veldig enig sånn der i starten, det første året jeg drev med podcasten her, og satt opp en YouTube-kanal med null følgere, Instagram null følgere, Twitter var det sånn 200 døde følgere. Så jeg må starte fra scratch, skal ha ordentlig tall, skal ikke ha noe sånn, ligger og, sånn, noen døde følgere som skal begynne på null da. Tenker jeg, det går sikkert fort opp. Det gikk så jævlig sakte det. Jeg tror du hadde null følgere i to uker eller noe. Det var ingen som var interessert i å følge på det. Og det gikk så sakte å komme opp til 10, til 50, 100, og så ser jeg på andre som også startet podcastet parallelt da, samtidig. Og så, faen, så fort det gikk med de. Ja, ja, det er sikkert fordi han er kjendis. Litt sånn kjent. Han har sikkert noen, sånn, noen fordeler av det, noen som hjelper han der, og så lager sånn historien narrativ på hodet som liksom skal trøste meg litt. Hvorfor ikke jeg har samme fremgangen? Og så bare drar deg så jævlig ned av hvor, på en måte, dine egne ambisjoner i forhold til hvor andre folk som får det til. Det er felle nummer én. Det er akkurat det. Men som du sier, det er jo mange av de som gjør det bra fra starten. Det kan jo være fordi de har vært kjendiser, eller noe sånt, eller at de er gode. Det kan være mange ting, ikke sant? Mange forskjellige ting, ikke sant? At de er gode på markedsføring og sånt, men at det stopper der, da. Det er ikke innholdet som er bra. Det er liksom, de har fått til en slags type mal, men så er ikke selve innholdet interessant. Det er bare du ser, jeg husker det var en periode på Instagram, spesielt matkontor som kom, hvor alle lagde de samme jævla fuckings matbildene, med en saks i bildet, eller et, og så jeg mener litt sånn rustikk greier, og det slo han litt i starten, og så skulle alle gjøre det, den samme dritten. Prøv å ha litt mer personlighet, prøv å være deg selv, prøv å liksom vise at dette er min konto. Mm. Det er ikke bare en mal, og så skal jeg bare sette inn
den maten jeg laget eller så jeg mener. Mm. Det det blir veldig lite personlig da. Men hvordan begynte det for deg? For du har jo veldig den skal vi si egenarten og i mangel av bedre som du har jo en veldig unik kanal som med tanke på at det veldig den din humor personlighet bare kommer jo helt naturlig fram der på måten hvordan du snakker, du har dine egne uttrykk og sånn. Men var det sånn det sånne ting som bare dukket opp underveis, sånne fakter som ble kule å ta med videre? Altså, hvordan startet det? Var det liksom første videoen? Nå tenker du på matkontoen min på TikTok da, eller? Ja. Ja, fordi jeg begynte jo egentlig med en mat, hvis vi skal ta det helt tilbake til starten der, i 2015 så startet jeg en matblogg. Okay. Da var jeg pappaperm, kjeda meg. Jeg må ha noe å gjøre, jeg kan ikke bare sitte og passe en unge, det for kjedelig. Så tenkte jeg kan lage alle verdens nasjonalretter. Det hadde vært gøy. Mm. Så sier dama, ja men det veldig inn å blogge, kan vi ikke blogge om det? Og da hadde jeg også sett den filmen Julie og Julia, der hvor hun skal lage hver eneste rett i boka til Julia Child. Mm. Så tenkte jeg, ja, det kan være en, liksom, ta litt inspirasjon fra det, så lager vi alle verdens nasjonalretter. Et jævlig ambisiøst prosjekt, for å si det mildt. Med unge. Med unge, og da var det som noen av rettene, så skal det være flaggemus som hovedingrediens. Det var ikke jeg som startet Wuhan-viruset, altså. Det var flaggemus, og så var det flyvefisk, og så ting som man ikke får tak i. Mm. Og i starten så hadde jeg jo sånn at jeg anmeldte de forskjellige nasjonalrettene. Det kunne jeg jo aldri gjort nå. Jeg lagde nasjonalretter, og så bare, ja, ah, nei, den var smakten ikke, det var ikke noe god, fordi det var for tørt, eller var ditt og datten, og det er jo selvfølgelig jeg da, som kanskje ikke var noe spesielt god til å lage det. Jeg hadde jo ikke noe særlig erfaring egentlig med å lage mat da jeg begynte. Så var det som å rakke ned, som Botswana, jævlig mye rev av mat. Det er aldri det verste matkulturen. Botswana hadde faktisk jævlig god mat. Ja, det var. Ja, ja. Oksekjaker, der har de, så, men tingen var at det var jo et jævla nisjeprosjekt da. Mm. Nasjonalretter. Hvem det som søker opp... Ja, hvordan lager jeg Botswana sin nasjonalrett, Sesua? Hva det som søker opp det? Mm. To stykker, kanskje. Meg og dama som søker opp det for å sjekke vårt egen blogginnlegg. Mm. Men da får man litt sånn monopol på det, da. Norsk monopol på liksom det å lage nasjonalretter. Så søker du opp... vi fikk vel lagd 48 retter, da, ut av 196 land. Ok. Så det ikke så mange. Men så var det også det at du skulle legge litt sånn pride i det da, å lage liksom en nasjonalrett, det ikke bare å slappe sammen noe. Mm. Du skal jo på en måte ikke tråkke på det landet heller som du lager nasjonalretten til, det skal være gjort litt sånn ordentlig stas ut av det. Mm. Så det var et veldig ambisiøst prosjekt. Så gikk vi litt sånn sakte over til YouTube. Prøvde vi å liksom få litt sånn matgreier over der, spiste skorpioner og snegler og larver og edderkopper og sånne type ting, bare for å gjøre liksom mat litt mer underholdende. Mm. Og så var det faktisk PewDiePie, som jeg så viste TikTok på kanalen hans, som viste masse sånne compilations av forskjellige folk, som hadde lagd masse rare TikToker. Men hva er dette for noen app? Laste jeg ned. Spilte jeg inn tre videoer på under 10 minutter, bare som jeg lastet opp, bare for å sjekke hva det var for noen, sjekke respons, eller vet du, sørene. Sjekket jeg tilbake kanskje en uke senere, hadde jeg fått flere titals tusen views på de videoene med flere, mange hundre kommentarer eller sånt, på de første videoene. Bare, hva er det her for noe? Og det gikk bare av seg selv? Altså... Det gikk av seg selv. Det gikk av seg selv, det var ingenting. Og det var jo, jeg tror kanskje jeg da, det her var akkurat da det startet, mm, i slutten av 2018. Ja. Det var vel november 2018. Så da var det, da tror jeg det var for det meste unge som brukte den appen. Så jeg testet den ut, og det var sånn at her er det jo ikke så veldig mange voksne, så jeg tenker, hvis jeg etablerer meg nå, så har jeg etablert meg tidlig. Det er akkurat som å investere tidlig i en aksje, da. Mm. Og så kan jeg etablere meg der, og da, på sikt, så kan jeg begynne å liksom markedsføre denne her bloggen min, da. Da hadde jeg fortsatt den bloggen i bakhodet, så bare, det skal bli det store her. Det skjedde jo ikke det hele tatt, da. Det gikk jo over til at jeg bare begynte med en sketsjekonto, og det ble en humorkonto, rett og slett. Da. Mm. Holdt på med det til rett før starten av korona, februar 2020. Da begynte jeg å lage mat på TikTok, fordi da hadde jeg liksom gått litt sånn lei det å lage sketsjer og sånt. Da hadde jeg opparbeidet meg ganske mange følgere på TikTok, 150.000 eller noe sånt nå på humorkontoen. Mm. Og så bare, jeg må gjøre noe annet. Begynte jeg å lage mat, testet ut det på den humorkontoen, og fikk veldig god respons på det. Det var jo ingen andre nordmenn som gjorde det på TikTok. Jeg hadde ikke egentlig sett noen andre særlig heller lage mat på TikTok da. Tok helt av, lagde noen fried chicken og sånne type ting.
jævla digg enkel mat. Mm. Og så tok det helt av etter det, og så måtte jeg opprette en egen matkanal, da, en matkonto, Kane lager mat. Mm. Og det veldig mange som leser det feil, det jo så mange som tror det Kanye. Jeg tenkte også det. Kanye lager mat. Du ser nøye på bokstavens rekke. Det det, man blir litt sånn dyslektiker når man leser navnet mitt, men det Kane. Så det folk som tror det et ordspill. Kan jeg lage mat? Det var jeg også inne på tanken på. Kan jeg lage mat? Nei, så det Kane lager mat. Startet den kanalen, og så gikk det... det var, jeg tror det var veldig perfect timing også. Koronaen kom, ikke sant? Folk måtte være inne, hadde ikke noe å gjøre, ville lage mat. Gikk det vel kanskje... litt over et halvt år, og så fikk jeg tilbud om å lage kokebok. Mm. Fy faen, det var fort, men det sånn der timingen her, også mye å si da, sånn med TikTok, det kom til Norge. Følger du en som heter Severin Suveren, han rørleggeren på TikTok? Har du sett han som fikser bad og sånt? Jeg tror faktisk følger han, så har jeg han i en Snapchat-gruppe, tror jeg. Vi har en sånn der TikTok-Snapchat-gruppe. Og eliten har en sånn egen... Eliten, nei, det bare... Jeg er samling med liksom TikTokere som... TikTok-kartellet. Ja. Folk som tror de noe. Det folk som tror de noe, da, i en sånn TikTok-gruppe. Det bare for å liksom avtale litt sånn der, hvor mye burde man ta betalt for det, og regler smart, for ditten og datten, og er det noen som skal på det eventet her? Og liksom, det greit å ha liksom, sånne type kontakter, da. Men det som regel mye piss som blir sagt i den gruppa. Ja, han var jo tidlig på TikTok, han rørlegger, han lager jo morsomme videoer. Jeg tror han i den gruppa, altså. Ja, det godt mulig. Men han hadde hørt på mitt radioshow for mange år siden på MP3, og da så skulle han fikse et eller annet, så han hadde sagt sånn, si for at du trenger rørlegger i dag, jeg er jævlig fan. Så gikk det et år og to, og tenkte jeg, plutselig trengte jeg rørlegger i dag, så tok jeg kontakt med han, og så kom han og fikset noe i leiligheten, og så har jeg nettopp begynt med podcasten, så sa jeg, ja nei, det er liksom prategreier, og får se hvor det går igjen. Så sa jeg, ja du må få det ut på TikTok da. Jeg var, TikTok, er ikke det bare sånne barn som driver og synger? Og... Når var dette her? Det var 2019, tror jeg. Ja, ok, starten av 2019, eller? Jeg vet ikke når TikTok startet opp, det var liksom kanskje inne i de første månedene av TikTok. Kanskje i løpet av første året, jeg litt usikker, så sa han sånn, ja, så jeg legger ut bare sånne helt enkle rørlegge videoer der, jeg har sånn 100-200.000 views på videoen, jeg bare, hæ, hvordan får du til det? Nei, så mente han da at det var underskudd på innhold på norsk content i starten, så norske brukere fikk ikke opp norske ting, så da kom han videoer opp hele tiden da. Og da kastet jeg meg sånn rundt, for jeg hadde jo Instagram-videoer, som var liksom samme formatet da, så måtte jeg bare gjøre det litt kortere. Og så kastet jeg ut, og så var det sånn, noen gjorde det greit, og så var det noen som bare sånn 100.000, 150.000, sånn, fucker de med meg nå? Så TikTok, så prøver de liksom bare å lokke meg inn i det her med, det var jo tydelig sånn akkurat kom inn i skiktet der, og så etter det så bare stupte det, og så har jeg ligget nede i sånn gjørme med, med dårlige tall etter det da. Ja, nei, det er det som har vært litt sånn vanskelig nå, som på en måte de fleste, har begynt å komme seg over på TikTok, så er det jo utrolig mye konkurranse. Ja. Folk følger ikke med på following-siden. De du allerede følger, de følger med på For You, fordi For You, den algoritmen den er skremmende bra. Ja, den, den vet nøyaktig hva du har lyst til å se, og nesten den kan forutse hva du kommer til å gjøre om noen dager, liksom. Og da kommer du til å ha interesse av å se dette. Mm. Så det var jo, jeg husker det var en gang datteren min sa, ja, til en matvideo, kan ikke du lage, hun er 7 år gammel da, hun var vel 6 da, så sa hun, kan ikke du kutte opp en banan, så putter du sjokolade og marshmallows i, og så pakker du den i aluminiumsfolie, og så legger du den på grillen eller noe sånt nå. Bare, ja, faen, det var en god idé, det kan jeg skrive ned. Mm. Og så går jeg inn på TikTok. Første fuckings videoen som kommer opp er en dame, som lager det, og så slenger hun den bananen på et bål. What? Det er jo litt freaky. Og så en annen her, dama mi, sa, jeg begynte å få skikkelig rynker her, rundt, liksom, nedover ved munnen her. Går jeg inn på TikTok, det var første eller andre videoen, så er det en dame som sier, for å bli kvitt disse rynkene her, så masserer du, ta tommeren under, så masserer du akkurat det. Og det var liksom rett etter vi pratet om det. Jeg skjønner ikke hvordan jeg får det til. Hadde du iPhone eller Android? Ja, iPhone. iPhone, altså jeg har hørt at... om de overvåker, jeg vet ikke. Det er sånn at med det som heter clipboarden på PC-mobil, altså når du trykker liksom klipp ut, Ctrl-X, Ctrl-C, klipp og lime og sånt, ja. Den clipboarden der har apper og sånn tilgang til, hvis nok da. Jagu. Før da, jeg vet ikke om de har regulert det nå, men det hadde liksom alle programmer kunne liksom bare sånn, ja, vi har lyst til å få tilgang på liksom den clipboarden, og der dukker det opp liksom både det ene og det andre sikkert, og kanskje sms'er og liksom ting du skal huske på,
och vad fan då? Och så att vi på något sätt drar liksom nytta ut av det, men det att det, om de har lyttat på mobilen, om de har grejt det, det alltså det jag har hört extremt många historier om det och det är ju uppenbart något också sån jag har sån meme då så att du snackar om ett land produkt så står det som Google, Apple och alla och Facebook och hör på en av väggen sån Simpson meme. Men det är ju ett land sån där det du sa nu också var jag har hört så många historier om att liksom du kommer upp liksom som ad på Facebook rätt efterpå. Hvis du bare har liksom kikket på et bilde eller annonser eller nettsak. Ja. Nei, jeg har så testet det, så driver jeg og sagt inn til telefonen sånn, husker du skulle teste? Ja, nå sier jeg panda. Bare sier det mange ganger, skal jeg se om jeg har fått noen dyrevideoer. Det skjedde ikke da. Nei. Men det har skjedd liksom tidligere at jeg har snakket om et tema som ikke har vært noe jeg egentlig har vært inne på, og så, som ikke har hatt noe med å gjøre, og så kommer det opp mange videoer og ting om det da. Hmm. Så jeg vet ikke hva de gjør for noe, fordi Facebook hadde vel kommet ut og sagt at de faktisk overhører. Var det Facebook eller var det Apple? Jeg husker ikke, jeg skal ikke si sikkert. Jeg ser på at Samsung-TV-en vår, den skrur seg på innimellom. Det er helt freaky. Det kommer sånn lys på TV-en, akkurat som du er sånn i en Black Mirror-episode. Oh, ja. Og så skrur den seg av igjen. Og jeg tror, altså, jeg har, TV-en? Ja, TV-en, ja. Og den, du har en smart-TV, da. Smart-TV, ja. Litt sånn, for smart, kanskje? Ja, sånn ikke bevissthet. Jeg bare kjøpte den av 2019, 2018 eller noen. Ja. Og det, ja, det er smart-TV, sånn, helt vanlig Samsung, ikke noe dyr greie. Det er ikke fra Russland, eller? Nei, det som, ja, liksom, det, så googler jeg det, og så er det sånn, ja, Samsung og alle TV, de lytter til rommet, anonymt for å bruke det for å lære opp den her voice-algoritmen sin, til å kunne gjenkjenne stemmer, så tar de soundbites fra rommet ditt. Nei. Og bare baker det helt anonymt inn. Så, og det er på en måte en sånn, sånn ting du bare godkjenner i det du kjøper TV-en. Åh, oh, shit, ass. Googlet jeg meg frem til, da. Og jeg bare skjønner ikke hvorfor den TV-en bare skruer seg på i cirka 60 sekunder. Og så klører du en kkk, og så skruer seg av det. Men det skruer seg på til en kanal, eller er det bare en svart skjerm? Det er bare svart skjerm, og så går det liksom på at du har jo sånt der, akkurat som du ser under Samsung-logoen på skjermen her, så er det sånt lite neonlys her. Du ja, ser om TV-en er på og lav, da. Ja, skjønner. Så du kan se at den er på, og så går den av igjen. Det er jævlig freaky. Det er litt skummelt. Jeg tror det er jævlig mye sånn som foregår uten at vi har fått det med oss i det hele tatt. Ja, helt sånn klart. Tenk alle sånne ting vi klikker på oss med ads, eller som leder oss inn på et nettsted, på hvor prime og forført vi blir da. Ja. Jeg tror vi vet det litt, men ja. vi tenker ikke at det er så farlig, tror jeg. Jeg tror vi må legge bak oss den der tanken på privatliv nå, ja. Du ser jo folk, influencer og alt sammen, legge ut om alt sammen på Instagram og alt sammen. Altså, alt har på en måte blitt godtatt nå, da. Og folk sier jo sånn, jeg har ikke lyst til å bli overvåket, jeg har ikke lyst til å gjøre ditt og natt. Ja, men vet du, da må du nesten legge fra telefonen. Fordi jo, tingen er at hvis folk har lyst til å overvåke deg, så poster du jo uansett hvor du er, og ditt og natten, så det er jo ikke noe vanskelig, og hvorfor skal egentlig folk bry seg om deg? Du er ikke så jævla spesiell, egentlig. Men de vil jo ha dataen dine, det er jo den som er verdifull. Ja, det er den som er verdifull. Så forbruker både sånn makro og mikro, til hvis du vet, de kan få deg til å kjøpe ting, og de, ja. Du kan gå inn i et større regnskap på hvordan mennesker oppfører seg. Da. Det er der det ligger. Men jeg tror jo også det at det gjør det jo litt mer effektivt for deg selv, da. Hvis det er noe du trenger, så dukker jo akkurat den reklamen opp, i stedet for en reklame for noe annet som du egentlig ikke trenger, da. Du svarer du ja på personlige ads hvis du blir spurt om det av appen? At du vil ha personlige... Nei, faktisk ikke. Jeg sier nei der også. Jeg sier nei, faktisk. Jeg gjør det, men det er fordi... Jeg vet ikke hvorfor jeg gjør det, men det er fordi jeg har lyst til å kontrollere det selv. På en måte, jeg vil ikke få det liksom matet til meg. Liksom, da vet jeg ikke hvor mye jeg hadde bestilt fra Amazon. Hvis, for jeg har et segment på Instagram min hvor jeg tar opp unødvendig kjøkkenutstyr. Og der er det mye unødvendig kjøkkenutstyr, men hadde jeg fått opp masse reklame for det, så hadde jeg sikkert kjøpt mye av de tingene, ikke sant? Bare for å... Det her trenger jeg. Jeg har mye unødvendig kjøkkenutstyr selv. Jeg trodde jo jeg trengte den sous-vide-maskinen. Jeg trenger jo faen av ikke den. Nei, du har ikke brukt den hele tiden. Jo, jeg har brukt noe, men det er liksom... Det er ikke nødvendig. Det er mange ting som er sånn, oi, dette her er skikkelig bra. Det er til, liksom. Ja, det er jo greit til visse ting, hvis du skal la for eksempel en høyrygg stå i 3 døgn liksom, for å gjøre kjøttet ekstra mørt. Men hvor ofte gjør du det? Mm. Ikke sant? Med de strømprisene nå, liksom. Ja. Men det er jo... ja, det blir usikker på at vi skal hoppe tilbake. Vi kan ta algoritmen etterpå det, men det er, jeg har jo sånn snakket med Thomas Gjertsen om stekepanner, og da var det sånn vi fant ut at stålpanne, det får vi ikke til å funke. Altså, hvordan bruker man en jævla stålpanne? Har du funnet ut av det? Nei, jeg bruker karbonstål.
Hvis det du tenker på en vanlig sånn aluminiumstålpanne liksom? Eller tenker du på sånn der støpejernspanne? Nei, støpejern har jeg sånn, sånn, sånn jernpanne, den tunge som du har i, gjennom hele livet. Ja. Den funker som faen. Mm. Men så den her helt blanke stål. Ja. Den fikk jeg ikke til liksom, alt brant seg. Ja, nei, jeg tror det en spesiell måte. Jeg har ikke en sånn stålpanne selv. Jeg bruker bare, jeg har teflon og karbonstål. Den karbonstålen bruker jeg til det meste. Er det den som liksom ser litt sånn kokket ut i bunnen, sånn for å se litt sånn proffet? Ser litt sånn skitten ut, rett og slett. Og liksom, jo mer skitten blir, jo bedre blir den, for du lager det belegget selv. Da. Mm. Og jeg tror det litt det du må gjøre med en stålpanne også. Ja. At du må gi den en sånn type seasoning, da. Ja, ikke sant? Sånn, det er sånn som du er på hotell, og så er det en som står og lager omelett der, så har de den bare sånn faen fet panne. Det ser skikkelig, den ser det er som har vært gjennom karbonstål-type panne, og de er det jo også livstidsgaranti på. Mm. De du bøyer panne. Kjempebillig, vet du. Jeg er ikke sponset av de forresten. 400 kroner for en sånn panne. Bare gå inn i beskrivelsen her, så finner du... Ja. Kan jeg lage mat, er kodeord. Ja. Nei, kona ble så sur på den der stålpannen. Hun kastet den, for den funket ikke. Nei. Jeg bare, her kastet den, men vi kunne jo prøvd å se, liksom, kunne jo gå på YouTube, liksom, prøvd å liksom... Ikke sant? Kastet den, ja. Ja, han kastet den. Så den funket ikke, det var noe i veien med den. Det er, ikke henne var noe gærent med, det var panna. Det var panna, ja. Men ikke sant, jeg vet ikke om jeg hadde hatt tålmodighet til det da. Men det er jo litt sånn med karbonstålpanna, du må jo lage din egen sånn, ditt eget belegg også, det tar jo litt tid, og det er forskjellige måter å gjøre det på, og den krever jo litt vedlikehold sammenlignet med en teflonpanne, men teflonpannen, jeg må bytte ut liksom en gang i året. Ja, er du gæren. De er så dårlige. Ja, men jeg prøver jo å bruke, jeg liker jo også at man får litt jern i seg fra jernpanna. Jeg synes det er litt sånn fint, man får sånn jernsporer og det. Ja, det får man også for en karbonstål, får litt av det jernet. Men altså, jern må også ha en sånn jævlig prosess for å liksom gjøre sånn solid for å steke med og sånt. Og da så jeg en sånn YouTube-video at du måtte først sånn skrubbe den rein, og så måtte du gni den inn med olje eller noe, og så sette den inn på, var det altså 500 grader i ovnen eller noe? Hvis det hørte så jævla mye ut, jeg vet ikke om vi har så... Eller var det Fahrenheit, kanskje? Jeg tror han skulle ha en veldig høyt, kanskje sånn 300 grader da, i ovnen. Ja. Og så skulle den stå der en stund og liksom bare lage det belegget da, med oljen. Det beste de sier du kan gjøre med en sånn karbonstålpanne for eksempel, jeg kan bare snakke på vegne av karbonstålpanner, for det er det jeg har, er bare å bruke den. Bare bruke den ofte, ikke vaske den med såpe. Bare vann? Bare vann, varmt vann, etter, og så gni den med noe tynt lag med olje. Ja. Men hva steker du i? Hva steker jeg i panna? Hva er liksom fått favoritt stekefettet? Å steke fett? Mhm. Jeg bruker bare solsikkeolje og vanlig meierismør. Ja. Solsikkeolje, er det fordi at det, hvorfor ikke rapsolje eller olivenolje? Jeg er ikke helt glad i den smaken for rapsolje, for å være helt ærlig. Solsikkeolje har en sånn rundere smak. Litt. Du merker forskjell på det, altså? Jeg gjør det, jeg føler jeg gjør det. Det. Når jeg friterer også, friterer mat, så hvis jeg kunne valgt, så hadde jeg bare brukt ren solsikkeolje. Men jeg kjøper sånn dunk med frityr, det er en blanding av raps og solsikke. Da. Ja, og det er sånn passestabilt, eller? Ja. Ja, de tåler en temperatur opp til... Nærmere 200 kroner. Nei, 200 kroner. 200. Nå var det mye spott. 200 grader, er det vel? Ja, tror du det da? Nei, jeg har ikke turt å frityre. Frityre, hva heter det da? Fritere. Fritere. Ja, men jeg husker jeg var jævla redd i starten. Da sto jeg liksom med lokk og gjemte meg bak døra og skulle putte ting oppi. Men så lenge du ikke putter oppi liksom sånne våte ting. Du kan ha liksom, du har sånn frityrrøret, da, det kan man legge oppi. Men så lenge du ikke heller oppi vann. Mm. For det er jo det som gjør at olje kan sprenge og sånne type ting. Har du prøvd som animalsk fett, altså med... Smult, liksom? Ja, og det der talg, nyere talg og sånt. Nei, det har jeg ikke gjort faktisk. Nei? Det er jo ganske stabilt da. Det er jo det man stekte liksom, pomfri på McDonald's back in the days. Ja, ikke sant. At før det gikk over på vegetabilske oljer. Ja, det var det. Det var det som gjorde pomfrien til McDonald's så berømt. Ja. Det var jo ikke burgeren som gjorde McDonald's berømt, det var visst nok pomfrien, så var det så fantastisk. Pomfrien sånn, er jo jævlig god da. Den er jo sinnssykt god. Selv med vegetabilske oljer så har den alltid vært god. Ja. Jeg har aldri opplevd den originale da. Men det er jo at den hadde sånn tre lag som på en måte med hvordan laget de den og så videre. Ja. Men så var det jo, de friterte animalsk fett først, og det var liksom suksesshemmeligheten deres da, og burgeren var liksom bare sånn noe du spiste. Og så var det en sånn milliardær i USA, det er en ganske syk historie her, jeg tror det ligger på YouTube-dokumentarer hele pakka, så er det en sånn milliardær som holdt på å stryke med av sånn hjertetrøbbel da. Og så var han helt overbevist om at dette her er liksom på grunn av fett, og det er derfor liksom 70-80-tallet at fett ble liksom den store synderen i kostholdet vårt. Mm. Det er sikkert karbohydrat, men fett, liksom, alt skulle fettreduseres. Og, med rett og slett transfett var jo farlig og sånt, men man tok bare alt fett, skal
måte bort, og vi skal at animalsk fett er sannsynligvis veldig farlig, og kjøttet er farlig, og så videre. Mm. Så da gikk man, da gjorde han en sånn sinnssyk kampanje, da, sånn aktivisme for å for, komme til livs med det her animalske fettet som restauranter og alle brukte for å få veldig god smak, og det var veldig stabilt fett, det er liksom veldig lite farlig å bruke og sånn. Mm. Så tvang han liksom kjede etter kjede, og altså store organisasjoner til å bytte til vegetabilske oljer, og sleit som, altså det fikk en helt ny smak. Ting sprengte, ikke sant? Det var veldig vanskelig for dem å finne nye metoder, for det var mye mer ustabilt. Så han tvang gjennom hele industrien i USA til å bytte om til vegetabilske oljer, på grunn av sin egen overbevisning og ulykke da, at han overlevde, var han helt overbevist at det var på grunn av at han hadde gått over til vegetabilske oljer. Sånn. Så det er jo helt sinnssykt mye sånn impact han har hatt på hele den historien, på hva vi egentlig, og nå er det jo liksom veldig diskusjon om er liksom, hva animalsk fett er liksom farlig, kanskje vegetabilsk fett er verre å steke sånn. I og så videre, så det er jo, jeg synes det er veldig spennende å følge med på det her da. Ja, det der, ja, derfor jeg har også fått med det etter jeg pratet med hun der, Mari Kolby, hun er jo samme forlag som meg, om det med forskjellen på smør og margarin for eksempel, at margarin er, du skal ikke spise margarin, for der har du sånn vegetabilsk olje og sånt, og der er det herda oljer, og herda oljer er ikke bra for deg, da skal du heller gå for liksom bare rent fett da. Så det å gå for animalske produkter, jeg tror det uansett vil være det beste, altså. Jeg tror jeg også. Ikke ting som er sånn sterkt bearbeidet. Jeg synder litt av å kjøre bremykten. Ikke den myke, men den 70-30-varianten. Ja. Fordi jeg er liksom litt lazy med ungene på morgenen, så det er litt digg å ha et litt mykt. Ja, jeg er jo også det. Jeg er jo også det. Jeg mener, det er jo lettest, liksom, i stedet for å ta frem smøret, og så la det vente til det blir mykt, og så begynner det å... For du smører jo hull i brødskiva, hvis ja, det er hardt. Ja, så må du liksom la det stå ut og sånt også. Ja, sånn type ting. Så det er... Men nei, du bør prøve det da, så prøve sånn lager kanskje med noe med animalsk fett. Det hadde jo vært sånn, ja. Du liker jo åpenbart sånn testet. Jeg tror det blir veldig dyrt hvis jeg skulle gjort det. Jeg tror det bare tar mye tid, for jeg tror han Pimp Lotion, han har jo laget mye fett selv. Ja. Fra sånn nyere talg og sånn, så har han kokt i timesvis og laget sånn svære batcher med sånn animalsk fett da, oh, ja. Som han bruker til liksom alt på både kroppen og, og matlaging liksom. Du kan bruke det til alt da. Så det er sånn, han sier det er et jævlig bra fett da. Ja, det er fett. Det er fett. Det er jævlig fett. Det har ikke jeg tid til da. Jeg lurer på meg om vi skal, at jeg kan gi han noen biffer og så kanskje få litt fett av han da. Og gjøre en trade der. Ja, shit. Ja, det hadde jo vært fett å prøve faktisk. Å bytte over til noe animalsk fett og prøve å fritere det. Mm. Jeg lurer på hvordan fried chicken min hadde... Sikkert smakt mye bedre. Jeg tror den har smakt mye råre. Mye bedre. Men jeg tror sånn smult, jeg vet ikke, jeg bare mistenker at det kommer sånn griseeim, eller sånn der svineeim over ting. Jeg vet ikke sånn at den, for smult er vel grisefett, er det ikke? Ja, det er grisefett, men jeg vet ikke om, det er vel sånn som når du går forbi disse bodene som selger sånne der donuts eller smultringer eller noe sånt nå. Ja. Det lukter jo godt da. Ja, det er sant det. Ja, faen, jeg fikk lyst på det nå. Ja. Smultringer er godt. Men hvordan vil vi komme inn på fett der? Jo, det steker fett og sånn, ja. Det hadde vært litt nice å ha en liten batch med det. Bare sånn, tenk på, tar sånn hånda di ned i sånn fett ut og bare klasker i panna, liksom. Skikkelig back to the roots, er det skikkelig. Jeg er ikke så veldig på sånn der, jeg er jo ikke noen ernæringsfysiolog eller sånt, og jeg er ikke på sånn der dieter eller sånne, du burde gjøre sånn, og pass på ikke spise det og det. Jeg er litt sånn der, Oi. Litt sånn slimklump i halsen der. Post-covid? Ja, post-covid, ja. Nei, så jeg er litt sånn der på, det er jo liksom, man lever jo en gang liksom. Mm. Man gjør jo det, så hvis det er noe du virkelig liker. Det er det mest gjerne vennene mine sier akkurat det, vi lever en gang. Ja, men ja, det er det mest gjerne. Spesielt de som har ADHD. Ja. Ja, men det er litt den der, hva er vitsen med å leve da, hvis du ikke kan ta, for eksempel det å drikke alkohol da. Mm. Det er jo ikke så veldig bra det heller, liksom. Men nei. Det er jo på en måte, å spise sukker, det er sånn, puster du for mye luft, så er det farlig også, liksom. Mm. Jeg er helt enig, jeg er veldig lite fan av dieter, men jeg er veldig gøy å prøve ting, uten at det skal bli tvangstrøyer, da. Ja. Sånn, jeg føler jo ikke at sånn, intermittent fasting og sånn, intermittent fasting heter det. Ja. Det føler jeg ikke er en diet for meg, det er bare sånn, jeg spiser hva jeg vil i det tidsrommet, og så fungerer det ikke fint, sant? Så tester du sånne ting, men jeg er veldig sånn, å spise etter liksom en diet og en plan, og handle inn spesifikt, det har jeg vært sånn totalt mot hele veien. Ja. Jeg skal bare ete det jeg har lyst på, og det er det. Ja, same. Akkurat, prøvde meg på sånn her intermittent fasting i forbindelse med forlaget mitt. Mm. Det gikk i dass, altså. Jeg klarer ikke å holde meg til det. Det er sånn her, jeg får ikke lyst til å spise nå. Jeg mener, jeg har lyst til å spise nå. Jeg er litt med på den der, hva kaller de det for noe? At du spiser når du føler du er sulten.
Og så slutter du å spise når du ikke er sulten. Det er jo eller når du er mett, liksom. Det er det fremste sånn matrådet, han der professor Birger Svius, som jeg har hatt inne her, som forklarer, liksom, jeg har vært inne og forklart deg karbohydrater og fett og sånn. Og han sier bare sånn, det er kanskje mest hans råd for å gå ned i vekt, da. Jeg har sagt mange sånn, ikke spis når du ikke er sulten. Nei, ikke det er den enkleste, beste regelen. Intuitiv spising heter det. Du spiser, jeg tenker jo, det kommer jo fra av biologien, ikke sant? Det der at du vet jo hvor mye du skal spise for å da, ha nok energi til å komme deg videre. Men når vi har liksom folk som trøstespiser, og det, jeg føler det er mye sånn psykologisk bagasje med på det greiene når folk overspiser og sånne type ting. Mm. Altså det er fort det at ja, sjokoladen var billig og lett tilgjengelig, derfor kjøper de den, så har de ikke så veldig mye annet å gjøre, og så gjør de det, så er det en sånn enkel rus da, å få den sukkerrusen. Ja, jeg tror akkurat det der. Jeg tror det er en sånn avhengighetsgreie til karbohydrater generelt. Det er sånn at det der suget, det kan jeg også oppleve, liksom når mamma kommer med litt for mye kanelboller som vi må stappe inn i frysen og sånn. Og jeg kommer inn i en uke hvor jeg spiser kanelboller hver kveld. Så er det sånn, da kjenner jeg også liksom, det der suget kommer veldig fort liksom, når man ikke er sulten, men man har fysen. Da. Ja. Og det er sånn, dama alltid går på kjøkkenet og ser et, liksom, er det noe sjokolade vi har glemt i skapen et eller annet sted der, og går gjennom hele kjøkkenet. Så det er den der fysen etter karbohydrater, at man får liksom, dopamin av det. Jeg tror dopamin er at hvis du først får noe inn, så har du lyst på mer av det. Og sånn er du gjerne med som karbohydrater, gjerne på, dag, på lang basis og gjerne på kort tid. Du, liksom, du tar en sjokoladebit, så har du lyst på en til. Ja. Og det er den der fysenheten man må komme til livs. Da. Det er akkurat det. Jeg merket jo det jeg hadde en periode hvor jeg, liksom prøvde meg på en litt sånn der lavkarbo-diet. Fordi jeg hadde lyst til å kutte ned på. Jeg spiser egentlig aldri brød. Jeg synes brød er jævla kjedelig. Hva synes du? Ja? Jeg synes det er jævla kjedelig. Hjemmelagd brød også? Hjemmelagd, eller godt brød, er jo godt der og da, kanskje litt grann. Men jeg er ikke noe spesielt glad i brød, altså. Jeg er ikke det. Mm. Så hvis jeg kunne valgt, så hadde jeg lett bare spist kjøtt. bare kjøtt, liksom. Egg og kjøtt. Så jeg hadde jo, tidligere så spiste jeg jo egg og bacon med noen rundstykker til det, med noe godt brød og litt sånn type ting. Perfekt. Jeg kutta ut brød, det er sånn der. Det blir som når jeg har en tallerken med kjøtt. Jeg får en jævlig god biff. Mm. Og så får jeg noen potetbåter ved siden av. Jeg har ikke lyst til å spise potetbåtene. Det er ikke like godt som biffen. Kan jeg ikke bare ha mer biff? Mm. Kan jeg ikke bare ha mer biff? Hvorfor skal jeg fylle opp magen med potet? Jeg skal ikke ha noe jævla potet. Så da fjernet jeg rundstykket som var sånn der egg og bacon. Det er godt. Det spiser jeg. Ja. Så det er ikke verre enn det. Det er ikke noe annet som er blandet inn. Det er liksom bare egg og bacon. Jeg digger det mentaliteten her. Altså jeg er jo litt sånn at jeg ser på biff som fast food, så jeg har ikke tid til å vente på poteter, så det er godt med en stekt liksom, potetbåt, men det tar så frykt mye tid. Biffen er jo faen meg ferdig på 6 minutter. Ikke sant? Det tar jo ikke lang tid i det hele tatt, og så er det så jævla mye bedre enn alt annet du får tak i. Mm. Biff er det beste, og det er jo, det er nesten så det kikker inn et eller annet instinkt i meg, altså når jeg ser en god biff, eller spiser en god biff, det er sånn at, Dette er riktig. Det føles riktig. Og jeg husker første gangen jeg spiste en god biff, entrecote. Da var jeg på hytta. Jeg var vel 10 år gammel, fikk jeg smake min første entrecote, 9 eller 10 år gammel. Ja. Husker jeg faren min serverte det etter å ha vært på grillen. Spiser jeg den her litt sånn medium rå type entrecote. Spiser jeg den, og så bare, hva faen er dette her for noe? Hvorfor har ikke jeg spist dette før? Hva er dette her for noe? Jeg er entrecote, bare, entrecote, dette skal jeg huske. Kan vi ikke spise mer av dette? Hvorfor spiser vi ikke mer av dette? Når vi griller, skal ikke ha noen svinekoteletter, og sånne sommerkotter, sånne tørre, salte greier som det er. Ja, men entrecote, storfekjøtt, altså. Det er morsomt, fordi datteren min er 9 år nå, går i 3. klasse, og så har vi jo spist litt kjøtt og biff før, men så nå det er det sånn der, nå skal vi lage det biff til oss 3 eldste i familien, og så litt potetbåter og litt sånn tilbør og sånt. Og så bare, så ga han en kniv og gaffel, og liksom lærte seg å begynne å bruke det, og så tok han liksom skjært sin første bit, og så var han skeptisk, bare sånn, bare kjøtt, og så smakte han bare, dette her var skikkelig godt. Og kjente jeg, da ble jeg rørt, altså. Ja, ikke sant? Jeg er sammen med datteren min nå. Gir god biff, liksom, her er det som smaker, bare litt sånn salt, pepper og, eller Zlatan og Preben, som jeg sier, og litt olivenolje, og så spiser, ja, får smake da, så bare, åh, shit. Og hun er 7 år gammel, og bare, biffen til pappa, den er god. Faen, jeg må få i gang yngste drattere også. Det er, det er jo, ja, det er, vi snakket jo litt om det i chattene før vi møttes og sånn, og det er jo, jeg var litt nysgjerrig på om det er, liksom, får du liksom mye reaksjoner på hvis du lager mye videoer med kjøtt. Mm. For det er jo en spesiell tid vi er inne i, og jeg tror, altså, det kan vi jo snakke mer om, at jeg tror det er sånn,
de barna som ikke vokser opp med å spise veldig mye kjøtt og biff og sånne ting også, og den generasjonen som kommer etter oss og etter der igjen, kommer til å ha et helt annet syn på kjøtt enn det vi har da. Ja, helt klart. Jeg merker jo det kommentarfeltet, og det som er litt sånn morsomt er jo at på den der humorkanalen min på TikTok, så har jeg jo fått masse sånn hatmeldinger for sånn, ah, du er gammel, du er dum, og sier masse sånne type ting i kommentarfeltet, men som ikke treffer meg særlig. Mm. Men de verste kommentarene kommer faktisk i kommentarfeltet på matvideoene. Alle har en mening om mat, ikke sant? Alle ja, ja. Spiser jo, alle skal si et eller annet. Nei, det gjør ikke noe. Så når jeg lager masse, eller skal lage noe med biff, bare ja, tenk på dyr, tenk på ditt og datt med dyr og sånt. Men da jeg bodde, jeg har ikke sånn dyrevelferd, jeg er oppvokst med dyr og sånt, men dyrevelferd for meg, jeg mener, jeg kunne ha slakta egne dyr liksom, for å spise det. Mm. Det hadde ikke jeg hatt noe imot. Jeg husker da jeg var 6 år gammel, bodde jeg i Thailand og Kambodsja. Det var vel i Thailand da, så dro vi på en krokodillefarm, og da matet de krokodillene med levende høner på en sånn pinne, som de stakk ned til krokodillene. Yes. Så husker jeg at den krokodillen spiste av hodet, fordi de batte fast i beina, og så med hodet først da. Så husker jeg krokodillen tok tak i hodet, reivet hodet på kyllingen, så fortsatte den å flakse. Husker jeg at jeg var ikke redd, jeg synes ikke det var noe ekkelt. Jeg bare synes det var jævlig fascinerende. Oi, shit, den flakser fortsatt. Lever den fortsatt? Kan den leve uten hodet? Wow, hva er dette for noe greie? Hvorfor matet de krokodillene? Nei, det var maten, sånn levende mat da. Så, men de skulle liksom, de var sånn krokodillefarm da, eller hva? Ja, krokodillefarm, det var på en måte en sånn dyrehage da, krokodilledyrehage type, jeg vet ikke om de spiste krokodill nå, det er jo godt det jo. Det fine væsker hadde sikkert. Ja, det jo. Ja. Nei, sånn liksom dyrevelferd og sånn, så lenge ikke, jeg er jo veldig imot sånn der stor oppdrett og sånt, jeg liker ikke å se det, jeg liker ikke det. Så hvis jeg har muligheten til å liksom kjøpe ting økologisk, av kjøtt og sånt, og har penger til det, så velger jeg det. Men jeg spiser jo, når det er sagt, jeg spiser jo ikke biff hver dag heller. Mm. Og grunnen til at jeg hadde kuttet ned på mer biff og kjøtt, er nå på grunn av miljøet, faktisk. Mm. Det er den ene grunnen. Det er miljøet. At det er den der, det er det jeg sitter redd med, den følelsen av, det er det det går utover. Men så var det faktisk noen på Instagram som sendte meg noen forskningsartikler på det med økologisk kjøtt, da. Mm. At det ikke nødvendigvis var mer bærekraftig å spise økologisk kjøtt, fordi da trenger du et større areal, større område for å la kyra gå rundt og sånne type ting. Og det er sånn der, ok, så hvis jeg, det ikke er bærekraftig med økologisk mat, eller økologisk kjøtt, da må jeg spise oppdrettskjøtt, og det har jeg egentlig ikke så lyst til heller. Mm. Da må jeg bare på en måte, hva faen gjør jeg da? Da må man kutte ut kjøtt helt, liksom. Bli veganer, da. Ja, bli veganer. Jeg har jo ikke lyst. Ja, ikke sant, det er det. Veganisme, det er jo mer en ideologi enn å si jeg spiser plantebasert kosthold. Mm. Veganisme, det, da føler jeg det som, det er jo en type religion nesten. Ja. Det må jo være noen sånne i kommentarfeltet også. Ja, helt klart. De har jo en på TikTok som heter That Vegan Teacher, tror jeg det er, som driver og promoterer sånn veganisme på en veldig sånn toksik måte. Hun har fått utrolig mye hat for det. Hun står jo utenfor McDonald's og synger masse sånne vegansanger og sånt, og er veldig sånn der, du skal ikke spise det, og du skal ikke gjøre ditten og datten, og det er jo, jeg er jo veldig for litt sånn, jeg er veldig sånn liberal. Folk skal få lov til å gjøre det de vil, så lenge de ikke skader noen på en måte da, direkte. Men på sikt så kommer vi jo til å skade miljøet da, indirekte, ved å drive og spise mye kjøtt. Så jeg får håpe at det kommer noe sånn der, jeg vet ikke, eller i hvert fall foreløpig da, hold det litt sånn eksklusivt da, spis kjøtt, når det på en måte, for å feire, hvis du skjønner, en god biff for å feire, ikke gjøre det til en sånn hverdagsting, men spis det når du skal feire. Jeg feirer hverdagen, vet du. Ja, ikke sånn feire hverdagen, feire hver dag. Spiser jeg kjøttet som ikke andre kan spise? Nei, jeg har jo sånn enorme kjøttmengder hjemme i kjøleskapet til enhver tid nå. Etter jeg fikk han der kjøttpimpen min bort på i Rogaland der, som jeg får da noe bra greier av. Og da ligger det jo alltid igjen en sånn, ja, 700-800 grams biff i kjøleskapet da, bare ute på en asjett der, og så er det bare å skjære seg et 400 grams stykke, fylle opp asjetten, og så er det, det blir middag den dagen da. Åh, herlig. Så det er jo, men da skulle jeg gjerne jakte hvis jeg skulle gjort det. Da tror jeg hatt mye bedre samvittighet. Mm. Men du kan ikke jakte på kyr heller. Det er jo noe med det. Jeg har lyst på storfekjøtt. Jeg har ikke lyst på vilt. Mm. Ja, men jeg altså, skal si, gjør mitt, det blir jo patetisk uansett hva man sier, men det er jo,
det som har gått inn på meg, i hvert fall sånn konvensjonell sånn kyllingindustriproduksjon, og svin også holder liksom det minimum, for det kanskje mest med svin å tenke på, altså, både med areal og dyrevelferd, men også på det syske, skal vi si det, svinefiletene er så spesielt gode. Det er jo liksom bacon og spekeskinka som er det skitt. Ja, helt enig. Jeg synes ikke noe... Ribbe er godt. Ribbe er liksom, hvis du lager en ordentlig god ribbe, ribbestykke er digg. Ellers ja, det er jo det er vel det samme stykke man får bacon og sånt, er det ikke det? Så... Mm. Men var det noen som hadde skrevet til deg at du var veldig modig som lagde videoer på kjøtt? Ja, det er folk som sier, ja, det er bra du viser litt mer av dette her, fordi det har jo blitt en veldig sånn woke-greie, det der med å ikke spise noe særlig kjøtt og sånt, og jeg skjønner jo det med tanke på klima og sånne type ting. Men så lenge kjøtt er lovlig å spise i Norge, så kommer jeg til å spise det. Mm. Jeg må nesten, det må nesten være en lov mot det å spise kjøtt for at jeg skal slutte med det. Ja, det jeg tenker sånn der med næringsinnholdmessig, at vi burde hatt Marit Kolby her nå, som bare kunne hamre hånden i bordet her og kjørt argumentasjon, men jeg tror også det er sånn... jeg synes det er interessant at folk som spiser nesten bare kjøtt, ikke trenger, så veldig, trenger noen form nesten for supplementer eller type andre ting. At det, det er noe så utrolig... basisk eller med kjøttspisingen. Ja, men det ligger jo i naturen vår. Ikke sant? Ja, altså, det er jo fra biologien. Ikke sant? Ja. Vi er jo med til å liksom, jakte på dyr, og de periodene jeg bare spist kjøtt da, så har jeg kunnet gå lange perioder uten å være sulten. Mm. For det er timer, men sånn som du sa, når du innom karbohydrater, spiser litt, og så går det... Du blir jo sur av å spise karbohydrater. Ja, ikke sant? Du blir gærne. Ja, så når jeg husker en periode, jeg spiste jo frokost hver dag, da spiste jeg havregrøt. Hver jævla dag, bare for å få i meg noe, fordi det var vel Kellogg som hadde innført den der tanken om at frokosten er det viktigste måltidet i løpet av dagen, bare fordi de skulle selge mer frokostblanding. Genialt. Men så er jo det bare bullshit, ikke sant? Du trenger ikke å spise frokost. Det er liksom den intuitive spisingen. Spis når du er sulten. Folk våkner, så er det ikke, det første du gjør er ikke å spise. Hvis du skal ut, se for deg, hvis du er på en måte en spartaner, og skal spise før du skal ut i krig, når du våkner, og så skal du ha masse mat i magen. Det blir bare daff. Ja, ikke sant? Du gjør jo det. Det er en ting jeg satt og tenkte på her en dag, som jeg vet ikke om jeg har hørt liksom diskusjonen på før, sånn evolusjonært. Man sier jo liksom at vi har spist biff til alle tider, og så er det mange sånn, ja, men trenger vi å spise lengre når vi liksom har greid å finne ut liksom, kunstig, vi har plantbasert, vi vet mye mer nå. Så er det sånn, jeg tror, så grunnen til at jeg tror spesielt de type kjøttet vi snakker om nå, da, så tror jeg det er hvorfor smaker det så jævla godt? Altså, det er ikke noen grunn til at det kjøttet skal smake så utrolig godt i kjeften vår, og jeg er helt sikker på at det er en evolusjonær greie, at det kjøttet her smaker ekstremt godt fordi det er godt for oss. Jeg kan ikke skjønne på en måte en annen sammenheng at det er ting som ikke smaker spesielt godt, ikke er spesielt nyttig for oss, men kanskje kan med viss kokulering fungere inn på en måte i smaker og i en sånn større sammenheng, men at på en måte, de tingene som smaker instantlig godt for oss, som da ikke nødvendigvis er søtt, men som bare er sånn fylle magen vår, som egg for eksempel. Mm. Alle liker jo egg. Mm. Det er liksom, jeg tror det er et eller annet, det må jo være et eller annet evolusjonært som har gitt hjernen vår, som på en måte, hjernen vår, så dette her er bra, dette må man spise mye av. Det er helt klart. Det er jo, men sånn som når du sier det med søtt og sånt, det er jo, hvis du ser på evolusjon, nå er ikke jeg noe sånn biolog eller noe sånt nå. Nå er vi på tynn is her. Ja, veldig tynn is. Så ingen siterer meg på dette her. Men fra liksom steinalderen og den slags type ting, når vi så liksom busker, med bær og vi så epletrær eller hva det er, ting, frukt og sånt da, så var jo instinktet da å spise så mye som mulig for å få i seg mest mulig energi, og når du spiser bær kontra spiser rent sukker, så blir jo det tatt opp i hva heter det for noe? Blodsukkeret på en mye treigere måte da, så du ikke får den der raske piken og så bare faller det med en gang, så det er jo derfor barn burde bare spise ren frukt, frukt og grønnsaker for å liksom, det kan du spise så mye du vil da, ja. Herregud. Spis når du dør, holdt jeg på å si. Spis når du spyr. Og ikke lag smoothie. Det er viktig. Du må, ikke lag smoothie? Ja, nei, for da bryter opp fiberne, er det det? Ja, ikke sant? Det er sånn, Mark Kolby hadde en bra leks på det, så bare søk opp det som hører på hvis dere lurer på hvorfor dere ikke skal lage smoothie, og ikke lage noe juice, bare spis frukten som den er. Ja. Det er det ultimate. Ja, ikke sant? Ja, men det er det beste du kan gjøre hvis du skal ha i deg noe sukker, fordi datteren min, hun har veldig sånn sukkersug, og da... Da er det bare å sette frem et fruktfat. Spiser du litt av det? Nei, jeg har ikke lyst på frukt nå. Bare spis litt av det. Spis litt av frukten. Spis litt appelsin, litt eple, og så litt mango og ananas. Det er sånn her... Sukkersuget slutter med en gang. Det største festen ute i nabolaget vårt er når jeg lager fruktlandsby.
Fruktlandsby? Var det? Ja, du lager, så tar den største fjøla du har. Da. Ja. Så går du liksom ut på Google og så ser, liksom, ser du en frukt du har. Kiwi, banan, eple, appelsin. Og så bare ser du hvordan de har dandert det. Sånn, sånn lager du en palme. Ah. Det er sånn, palme det er en bananskiver med kiwi-blader. Og det synes de er hysterisk gøy. Da. Gleder seg til å se fruktlandsbyen og liksom snakker om det. Også. Hvis du ikke har frukt, så kan du bruke grønnsaker. De gir jo faen så lenge det er en landsby. Liksom. Så lenge det er en landsby. Jeg spiser ikke det her om det ikke ser ut som en landsby. Ja, det, er så, det ser ut som en trær og noe hus. Ikke sant? Tar noen blomkål rundt her og gullerøtter. Der, så forklarer liksom. Så det går som, rett bort med en gang. Da. Det er hot tips, pappatips. Ja, men sånn det med å lage sjokolade og sånt, det er jo en relativt ny oppfinnelse. Det har jeg aldri gjort. Nei, ikke, ja, sånn hjemme, ja, ikke, ja, jeg bare tenker sånn det å på en måte kunne lage sjokolade. Mm. Det er for der hvor den kakaobønnen kommer fra. De har jo ikke spist sjokolade på den måten engang. Mm. De har jo brukt det på andre måter. Mens Vesten kom og så liksom inkorporerte liksom, rent sukker og meieriprodukter, og så gjorde det til noe søtere, sånn rasssukker. Mm. Og det er jo de der nye typene sukker, som, ja, det som ikke er så bra. Ja. Men jeg tenker liksom, det skal ikke være ulovlig heller. Bare prøv å kontrollere deg litt, liksom. Bare ja, det er jo foreldres oppgave, da. Og voksne folk som har, må jo få lov til å leve det livet de har lyst til å leve. Altså, sånn, som du sier, altså, vi må jo, hvis man har lyst til å drikke masse øl og spise usunt, mm. så må man jo få lov til det. Ja, så lenge du tar det valget selv, liksom, at det ikke er sånn der, jeg har ikke noen andre valg. Mm. Så kommer jo selvfølgelig på en måte djevelsadvokat inn og sier, ja, men skal de da også betale for sine egne sykehusregninger, da, for at de har et usunt kosthold, og så er man i gang liksom med den diskusjonen der. Da. Men ja, jeg vet ikke hvor mye man skal regulere det. Det er det som er på en måte, det er sånn slipper de slå opp med en gang, begynner å regulere for mye mat, da, på ja. Også den usunne maten. Jeg er litt på det at det ikke skal være opp til enkeltpersoner. Det man på en måte velger i butikken like mye som det er nå. Da. Fordi vi ser jo, hvis vi ser på det som er bærekraft og ikke bærekraft i butikken, med tanke på avokadoer og hvor de er fra, om det er fra liksom, sånn, bidrar til avskoging i Amazonas, eller hvor det en kommer fra. Jeg er faktisk ikke helt. Men sånne type ting, da, så er det sånn, ja, men hvorfor selger dere det på butikken da? Mm. Hvis det bidrar til det? Og det er det billigste alternativet. Selvfølgelig kommer jo folk til å velge det da. Mm. Samme med sjokolade, når du ser sjokolade er på tilbud og sånt. Og det er sånn, ja det er godt, og det er billig, ja men da kjøper jeg jo det. Mm. Sett heller liksom kanskje prisen opp litt, altså du kan ha muligheten å kjøpe det, men gjør det vanskeligere å gripe etter det som er mer usunt da. Du skal fortsatt ha muligheten. Men så det tenker jeg da. Jeg tenker at hvis alt ansvaret ligger på mennesker, så kommer de til å gjøre de dummeste valgene hvis disse markedsmekanismene tilrettelegger for det. Da. Mm. Ja, altså det smågodt synes jeg også er sånn finurlig. Det er jo, jeg har ikke startet krig mot smågodt. Det blir for mye mas og kjas, men det er for sånn stigmatisere smågodt. Det synes jeg kan gjøre med god samvittighet. Da. Og jeg elsker sine stygge blikk til folk som står i en smågodt-boks. Det er det mest på en måte sånn, hvis du skal under deg, sånn, det, må man kose seg med søtt og liksom, alt mulig sånt, hvis man har lyst til det, men kjøp noen ordentlige ting. Da. Måte, det, jeg synes på en måte alle folks prinsipper på liksom, både det å liksom være sunn liksom kanskje 5-6 dager i uka, til du kommer til smågodthylla, og det er rundt påske, og det er tilbud, og så fyller du opp bøtter med godteri som har ligget i åpen luft, hvor folk liksom har hatt hendene sine nedi. Det er hud og hår og spytt, og jeg har jobbet på en sånn bensinstasjon med sånn smågodtdisk, og det er noe av det mest nasty jeg har sett i hele mitt liv. Okay. Hvis du tar ut smågodtet fra de boksene som de ligger oppe i butikken, ja. Så tar du ut det, med for eksempel sjokoladebananer, da, tar alt ut og ser hva som er i bunnen av den esken der. Altså, det er jo hud, støv, dritt, og faenskap, det er ingen som vasker det greiene der, sånn, særlig grad. De bare fyller gjerne bare på toppen. Og det visste jeg ikke. Det er ikke ofte jeg tar noe fra smågodt hylla. Kanskje bare den sjelen jeg jobber på, som har jævlig dårlig hygiene på. Nei, men vet du, når du sier det, jeg mener, hvis det er veldig mange folk som er inne i butikken for å ha smågodt, selvfølgelig, så kan du ikke gå og vaske den mellom hver kunde, eller noe sånt. Jeg vet ikke hvor lang tid det... Alle som har stått i en sånn kasse og sett på liksom hvordan folk går rundt i joggebuksene sine der, og kikker opp i, går rundt med samme spaden, og kikker opp i og tar smaker igjen. Det var der korona startet. Rett og slett smågodt. Ja, det var ikke Wuhan, det var smågodt. Ja. Og det, ja. Akkurat det det var. Nei, det er altså det der faller liksom... Men da tenker du på det å liksom
ta den liksom, processen av att ta små gott. Du har liksom inte något emot det med godteri på pose liksom. Jag tror smågott är ju sån köpt in I sån enorma kvanta som är gärna kanske den dåligaste godterin och in på liksom på vad som ingredienserna är. Det är sån säkert pulver och tillsättning och det är ingen reella faktiskt såna äkta det är inte någon mjölk eller något. Folk spiser väl inte godteri för att bli sunda gör de det? Nej, det är så på att det är ju det är nästan så på att du kan köpa en choklad som på något har alright ingredienser då, som kanske inte ger dig massa livsstilsstrubbel eller allergier eller trigger det ena och andra men fan vet då. Ja. Men så på att det är smågott till så är det på något sätt det är noll som på att vara slags konserveringsmedel och vad som är det godteri det man ger fan I om ska bara kosa med smågott det är och kona som gott skrev när chips lite baksnack på kona på podcasten. Det är så där på att hon är ju lever väldigt sunt och väldigt nöje på vad hon får I sig allt med sånt och så är det bara sån plötsligt nej så är det en rundis med smågottpåsen och sitta och kosa lite bara sån ja jag driter vad smakar där nu det. Det syns jag är lite pussig. Jag är ju som på ett extremt konsistent då utan att jag kan spisa massa sunt och gott men jag vill ju på något att det usunt jag spiser ska vara ordentligt. Ja, vad väljer du då? Det som när du ska spisa usunt eller du ska verkligen kosa dig med något Bakst är jag en söker för. Skjønner. Karbohydrater, det är sånne de typer karbohydraterna. Ja, de er fine. Og så boller og sånt eller skolebrød og vinerstang. Ja, kanskje mer sånn, det är liksom familjens kanelboller är liksom det är en egen greje. Ja. Så kan jag så fint äta upp kakestycker från liksom bursdag och sånt. Og liksom det är mest för att jag har lust att lägga på mig då. Sån där jag måste helt tiden spise för att hålla tritt med vektnedgang då. Ja, okej, okay, skjønner. Jeg får ikke gjøre inn med nok mat då så jeg, det kan jag spisa upp och så är det men allt som på något sätt är sån ska vi säga vingummi mycket sån som är väldigt som generellt sett väldigt kunstig. Ja bara det är bara socker liksom med gelatin. Ja, exakt. Ja, gott uppsummert. De tingen där styr allt undan. Så där choklad kan jag hiva ju. Jag kan spisa jag kan ha perioder där jag spiser. Jag är egentligen inte så fan av godteri men jag kan ha perioder där sån ja vet du nu fick jag lust på lite sån godteri som vingummi för det det är liksom det är den där psykologiska bagagen jag har med mig från barndomen att det är nostalgin åh det är Bassets där åh det minner mig om flygplatsen och det var där och Toblerone och liksom de olika typer godteri det minner mig om de tingarna då Dantin och Snickers ja såna typer ting det är någon av de tingarna som är väldigt kvalmande som är sån där åh det där fick jag för mycket av men det är någon ting som är sån där åh det där minner mig om barndommen då jag syns det är mycket mat är ju knyttet upp till det nostalgi och de tingarna där. Hjärnan är ju helt brutal på det där alltså jag syns ju det är helt fenomenalt att spise grandiosa en sjelden gang då för du får liksom bara sån åh detta här var du vet att det inte är det bästa du kan spise med det ett med att det ger en god känsla då. Mm. Det är så länge du inte bara gör det varje dag men du gör det kanske en gång inemellan så är det sån du får en god känsla du känner dig yngre än du känner dig tillbaka till då det är liksom färre bekymringar och sån typ av ting. Det är ungdomskilden. Ungdomskilden, ikke sant? Ja, det är ju det. De har ju sagt det med gamla folk att när du sätter på musiken som de hörte på då de var yngre så blir de fysiskt friskare, raskare, friskare och sånt där från sjukdom. Ja, gör det inte det med som dement och sånt och som på något sätt inte husker och så de kan huska, de kan spela plötsligt piano, avancerade pianostycken och huska texter och sån. Ja, den där musikens magi är helt sprö. Liksom. Det är sjukt. Ja, men det är ju det blir det är ju den nostalgin då. Ja. Det är ju knyttet upp till det på ett eller annat sätt säkert och men självklart du måste ju om man har dåliga minner så är det ju inte grejt att sitta och spisa en grandis och åh det har blivit tvunget till att spisa varje fredag. Åh jag hatar den där standard grandiosan. Det är min preferens. Det kan flott och lika akkurat det ni vill. Men det är standard grandiosan med paprika. Varför fan har ni paprika på? Jag lägger på extra paprika nu. Du gör det, men var kommer det ifrån? Var kommer det ifrån? Är det en norsk grej? Jag tror jag aldrig har sett paprika på pizza I såna små bitar andra ställen liksom. Nej, det var en folkefiende där. För oss barn som växte upp på 80-talet med paprikan på grandiosan. Det prövde sig med en grandiosa utan paprika, men det är så alla de varianterna har bara försvunnit en efter en. Det är ja, bara blivit en grej det där. Det är ju jag ser ju på den som en nostalgisk grej, men jag har inte något gott förhåll till den vanliga grandiosan, så det är inte något jag drar fram då. Heldigvis så har jag goda minnen från biff då och entrecote att det är det är uppfordring där liksom där sitter med podcasten här nu få biff I barna deras tidigt. Ja. Krökt I akkurat det. De goda vitfisk och biff. Det är sån men tänk dig att vi så sa att sån tänk dig att vi lever I en tid nu där faktiskt är modig hvis du spiser en biff. Det är ganska sjukt. Ja, men mat har blivit så politiskt nu. Du kan liksom inte jag husker jag hade ju på matkanalen min på TikTok så lagde jag ju fofo
som en sånn afrikansk rett, og det, i forbindelse med Nasjonalgastro, den bloggen jeg hadde, hvor jeg skulle lage alle verdens nasjonalrettene, så lagde jeg jo retter fra overalt i verden, fra Sør-Amerika, Afrika, Asia og Europa, sånne type ting. Nå skulle jeg lage en av disse rettene fordi folk hadde bedt meg om å lage fofo, fordi det har blitt en trend på TikTok da, å lage det. Det er en sånn type deig, vet du hva fofo er for noe? Mm-mm. Det lages av kokebanan, eller kassava, eller en blanding av de to, så blir det en sånn type deig som du bruker for å spise gryteretter med. Da. Mm. Du tar den, så lager du den til en sånn ball, så svelger du den, du skal ikke tygge den. Det er en sånn forskjellig type etikett for å spise den. Yes. Så hadde jeg da tatt inspirasjon fra en nigeriansk dame som hadde lagd den fofoen, og så brukte jeg den oppskriften til TikTok. Og da fikk jeg masse hat. Kulturell appropriasjon. Nei, kødder du? Hvem er du, hvit mann, som skal lage det her? Hvem tror du at det er? Du er? Du lager jo bare feil. Så bare, ja, men det her er jo fra en nigeriansk dame, hvor det her også liksom er en stor del av liksom identiteten som lager liksom... Det er helt vilt. Altså, sånn der, altså, kulturutveksling av mat må jo være noe av det vakreste av kulturveksling vi ikke har sant? Mellom mennesker på hele jorda. Så det er jo kjipt at vi sitter og tar inn som mat fra Asia, og som sushi og pad thai og de slags type tingene der, men Afrika, der får vi ikke lov til å liksom bruke noe av dem. Jeg synes det er selvfølgelig, det, er jo mange som, det var jo folk i kommentarfeltet fra Afrika som synes det var kjempebra at jeg trakk frem den kulturen og den maten der, kjempebra å sette lys på det, mm-hmm. mens andre sånn, hvem er du? Hvem er du til å lage den retten her? Nei, jeg lager det jo fordi det er gøy og fordi det er godt, og jeg har lyst til å vise noe til andre, mm. som ikke er for eksempel en grandis, da, men noe annet liksom. Det er helt sprøtt, men svarer du folk i kommentarfeltet nå? I starten så var jeg veldig opphengt i kommentarfeltet, det er ikke bra. Men så ga jeg opp på et tidspunkt fordi jeg tenkte, hvorfor skal jeg sitte og svare på de negative kommentarene? Mm. Og det er de man ender opp med å liksom svare på. Hvorfor skal jeg sitte og svare på de? Det, på en måte, det bekrefter jo bare til dem at det eneste måten de kan ha kontakt med meg er å skrive noe negativt. Mm. Du er en dritt, fordi ditt og datten, nå skal jeg svare på den, mens de andre positive kommentarene, de får ikke noe oppmerksomhet. Så det var, da var det liksom bare det å svare på noen få positive kommentarer, og så ikke sjekke kommentarfeltet. Ja, det har jeg gitt opp. Jeg også noe, sporadisk sjekker innom de forskjellige tingene, men det er jo, jeg oppdaget en ting at jeg har laget meg en sånn liten rangeringsliste hvor folk er hyggeligst til verst. Ja. Og da har jeg funnet ut at på verst, vi kan begynne med hyggeligst, så vil jeg si Instagram. Der er alle veldig hyggelige, ja. Synes jeg. Jeg har ikke en veldig stor Instagram. Nå. Kommer an på hvilken kommentarfelt du er i på Instagram, da, for det kan være noen ganske sleipe og jævlige kommentarer der. Det er mye hjerter og smil og veldig mye happy. Jeg tror liksom folk har lyst til å se på happy ting, at det er et sted på en måte hvor man opplever, får seg en latter og se på hyggelige ting. Det er som Instagram. Og så er det Facebook, er det liksom jevnt og liksom en ekokammer stemning. Og så kommer vi til Twitter, som er sånn, det nest verste. Det er mye hat på Facebook også da. Det kan godt være, men der er på en måte jeg står folk med sitt eget navn, og, liksom, ja. Og jeg er på en måte på en page eller en gruppe, så har ikke jeg så veldig mange på en måte hatere eller på en måte kritikere som er inne der Nei. På de tingene jeg legger ut der. Da. Men på Twitter så er det jo gjerne mye sånn på politikk, der er det jo det er ganske ramsatt, og det er ganske sånn folk prøver å liksom få deg til å liksom, bli irritert, da, eller få deg, liksom, og du er inne i tråd, hvis du blir tagget, så er du inne i tråder gjennom to dager, hvor liksom, på en måte, du er gjennom hele tråden. Men det absolutt verste stedet jeg har vært borte i er TikTok, når det kommer til kommentarer. Altså folk er faen meg gærne her inne. Altså. Ja, men det som er problemet med TikTok er at du vet jo ikke om du sitter og prater med en 50-åring eller om du prater med en 9-åring. For det er, liksom, det er jo autokorrekt og sånt, ikke sant? Så de kan jo bare skrive ting, så du skjønner jo liksom, du vet jo ikke om det er liksom alderen på personen. Så tenker du at dette er en jevnaldret person som jeg sitter og har en diskusjon med, og så kan du bare skrive så og så mange ord, ikke sant? Så du får ikke, liksom, du får ikke forklart det. Og så viser det seg at ja, det var bare en 10-åring eller en 9-åring som hadde skrevet dritt. Du får bare skrive en setning og to på TikTok i kommentarfeltet. Ja, det er ikke noe særlig mer enn det. Altså, der har jeg aldri vært borte så mye drittslenging, rasisme. Ja. Altså, det er bare det er helt sykt. Alt! Det er helt altså, det er bare, sykt. Det er bare sånn... Altså, men det er jo også det kommentarfeltet som jeg åpenbart tar minst seriøst. Da, for jeg tenker jo jeg lager bare sånn avatar opp i hodet at det er en 12-åring som sitter og bare troller og fullstendig. Da. Men det er jo mye voksne folk som bruker det også. Same, jeg tenker også, men jeg tenker det med Facebook, så er det liksom, det er TikTok for de gamle. Der driver de og slenger ut hatet, jeg ser jo det på disse. Får du hat på Facebook? Nei, jeg snakker ikke om meg på Facebook, men bare generelt kommentarfelt på TikTok. Når du går inn i kommentarfelt på TikTok,
så ser du at det utrolig mye hat, og det et sånt skikkelig ekokammer, og de som skriker høyest de som får mest oppmerksomhet, så det virker jo som om de folka som har for eksempel de som støtter Trump, eller de som sånn anti-vax-folk, det virker jo som de en større gruppe enn det de egentlig er, fordi de har lyst til å si sin mening, som kanskje ikke er, det så mange som klar over. Men det jo et mye mindre antall av de, enn det av de som på en måte ikke mener de tingene. Da. Ja. Men det jo de får det til å virke sånn. Så som vi ser med den russiske propagandaen som har vært med Ukraina og sånt, at så fort de stengte ned Facebook i Russland, så var det jo ikke så mange amerikanske patrioter lenger plutselig i kommentarfelt på Facebook. Mm. Da forsvant de. Fordi de var jo egentlig russiske, fra russiske trollfabrikker. Det er kjipt hvordan sånne ting har blitt som sagt med sikkert. Alle sånne sosiale medier blir liksom ødelagt på et eller annet tidspunkt, i hvert fall med kommentarfeltene og sånt, og at veldig få steder hvor det har noe for seg, men på TikTok har jeg lagt merke til at der går folk i strupen på hverandre og lager helvete i kommentarfeltet i videoen. Jeg vet ikke om det styrker videoens på en måte popularitet. Det gjør det jo, så det er jo på en måte, det kan jo faktisk være en fordel jo flere som kommenterer på videoen din. Det var litt det jeg bygget meg oppover på i starten da jeg hadde den der humorkanalen min. Da var det veldig mange som synes jeg var gammel og hva er det du gjør her? Du er støgg, du er ikke noe morsom og sånne type ting. Og når de kommenterte det, så var det ja, jeg får jo masse kommentarer og det er en kontroversiell video fordi de ikke liker meg på grunn av noe som ikke var så kontroversielt. Så det gir jo mer oppmerksomhet da. Men på et eller annet tidspunkt så er det sånn at folk skjønner det og det er sånn at nå gidder vi ikke kommentere mer. Og sånn type ting. Men, ja. Ja, men så at du, hvordan lager du, begynte du med Instagram eller TikTok først? Det formatet vi kjenner nå? Jeg begynte med Instagram først, i forbindelse med matbloggen. Okay. Og så gjorde jeg om den Instagramen til den Instagramen jeg har nå, da. Endret navn på det. Så ikke var lenger, det var ikke Nasjonalgastro, nå er det Kane lager mat. Mm. Og så, så jeg hadde jo Instagram før TikTok, ja. Ja. Hvordan liksom kom, var det sånn det formatet du kom frem til, var det inspirert av noen, eller var det bare sånn at du klippte videoen bare kortere og kortere, og så ble det mer og mer catchy? Hvordan fant du liksom formen på videoene? Til matvideoene så var det er en som heter Flaky Salt på TikTok, og han begynte ganske tidlig med matvideoer. Han er kjent fra YouTube, og så jeg noen av videoene hans på TikTok, som var ganske raskt klippet sammen. Han sa bare det mest essensielle, så blandet jeg det, så jeg sånn, og så, da kunne du ikke lage videoer som var lenger enn ett minutt. Ja. Og da filmet jeg alt sammen bare med telefonen min. I starten? Med TikTok-appen da. Og det var også et rent helvete, fordi hvis det kunne fuckes opp noen ganger, og da var det sånn, ja, da var det borte. Hele resultatet var borte liksom. Og da var det sånn, fuck det shit det her, altså. Mistet hele videoen. Så da begynte jeg å redigere utenfor appen. Men da var det sånn at jeg måtte passe på å time det riktig mens jeg helte ting og sånne type ting, men jeg gjør jo ikke det nå siden jeg redigerer utenfor. Da. Kan du gå og ta oss gjennom hvordan du lager en video fra A til Å? Ja, da er det jo først å få en idé, da. Og da kan jeg jo spørre publikum og sånt, hva de har lyst til å se. Og så må det jo også være noe jeg kan se for meg på en måte er litt sånn, så kan treffe publikum litt da. Det må være, det er som regel, det som er på TikTok som slår an, er det som er litt sånn guilty pleasures, eller ting som er ikke nødvendigvis sunt, men at det er litt sånn der, oi, dette er så fett ut, dette er så enkelt ut. Eller hvis det er noe som er veldig avansert, kan det også slå an, men for det enklest mulig, så bare finne de tingene som er enkelt, og som på en måte ser digg ut. Velge en sånn rett. Handler inn, filmer, og så rett etter det, klipper det, og så legger jeg ut. Mm. Det er ikke så mye verre enn det, egentlig. Ja, hvor lang tid bruker du på det? Det kommer an på hvor lang tid det tar å lage en rett, da. Jeg bruker jo på en måte en arbeidsdag, da. Mm. På å liksom finne idé, handle inn, filme og redigere og publisere, og da få caption og alt det der. Så det tar jo tid når du skal ha hele pakka, da. Caption, er det som titelen på videoen? Eller? Nei, altså caption, det som står på en måte om videoen, da. Når du går inn på TikTok, så står det jo liksom på en måte videobeskrivelse. Mm. Og så liksom bruker litt tid på hva skal jeg skrive der, og spesielt på TikTok, hva skal jeg skrive der, og hvis det er et sponset innlegg, da finne ut litt hvordan du skal vinkle det og sånne type ting. Da. Hvor viktig er det der? For der må jeg være innom at jeg bare splasher ned på noen copy-paste-greier, og så on to the next one.
Nej, det kommer ju an på så jag har på något min egen mal, men när du får när jag får kunder och sånt som har lust att ha ett produkt promoterat så må jag liksom passa på att få med detta, si detta, få med disse tags och sånt typ av ting och då blir det ju lite mindre naturligt, men jag skönjer att de har ju lust att få promoterat produktet sitt också så må jag få nämnt det och de selling points och sånt typ av ting. Självklart. Da bare krever litt mer tid da, på å finne ut hvordan du skal formulere de setningene så det ikke virker som om på en måte jeg snakker dritt om de, og det skal jo på en måte være gjort på min måte, så det virker liksom litt sånn ærlig og ekte. Så det tar jo litt lengre tid da. Men hvor har du liksom optimalisert liksom videoene, så at du funnet ut hva som er helt nødvendig for at en video skal gå bra? Altså sånn type, er titlen viktig? Jeg ser at du har sånn thumbnails, sånn stillbilder til videoen, så du har jo en veldig sånn ryddig oversikt på videoen og sånt. Og da, er det noen av de tingene der som er helt essensielle for, altså du har forsket deg liksom litt frem til? Ja, vet du hva? Jeg er faen ikke sikker, altså, for å være helt ærlig. Jeg har holdt på med det i noen år nå, og det, liksom, det forandrer seg hele tiden, hva folk er interessert i. Men det med de thumbnailene, det føler jeg er viktig for å, hvis du har en matkanal, da, for å gå inn og så, ja, der er den oppskriften, så jeg kan henvise til en tidligere video, så er det lettere for dem å finne. Da. Men jeg tenker, bare de første 3 sekundene av en video er det viktigste, for å få folk til å holde oppmerksomheten og liksom... Hva er dette? Hva kommer jeg til å se? For i starten da jeg lagde videoer, så kunne man jo ikke spole på TikTok. Da viste jeg ikke resultat i starten. Da sa jeg, nå skal jeg lage dette, kjapp klipping, og så ser de resultat på slutten. Oi, men nå kan de jo spole. Da måtte jeg endre om på det. Okay. Og så da gjorde jeg liksom sånn at jeg viser resultat i starten, det mest fristende bildet av den retten. Og så på en måte bygger det opp til det. Og så nå i det siste jeg begynte å gjøre om litt på det, og begynte å spille litt mer på... min personlighet da. Liksom lage litt sånn historier over og gjøre det litt mer personlig. Fordi da blir det, da får du på en måte 2 ting gående samtidig. Du får en fortelling, og du har det visuelle. Så du på en måte, det er virkelig en app-lag for folk med ADHD. Så jeg kan liksom bare tenke på egen, hva hadde jeg likt å se? Så det er liksom, da har du det visuelle du kan se på, samtidig som du hører en historie da, og så har du lyst til å høre hele historien. Selv om du kanskje ikke nødvendigvis har lyst til å se resultatet, så er det sånn, oi, dette var en spennende historie. Ja. Og jeg har jobbet tidligere som journalist og sånt, og da er det jo greit å ha det som bakgrunn også, og kunne liksom formulere det riktig også da. Jeg har du så følelsen at liksom noen videoer, det er spesielt, nå er vi veldig inne i Instagram-TikTok-verdenen her, da, for å henge med folkens, men jeg er jo nysgjerrig her da, personlig. Det er sånn, fordi jeg kan legge ut en video som før, så var det så korte varianter da, sånn at du hadde 1 minutt kanskje, så måtte jeg lage en sånn del 2, så jeg lagde en del 1 og del 2, og så fant jeg bare sånn, denne her kommer til å gå bra. Altså del 1 skjedde ingenting med. Del 2 gikk kjempebra, og det var liksom bare fortsettelsen på del 1. Ga ingen mening liksom, å se alene. Så jeg tenkte, faen, så skjer med algoritmen. Er det totalt random, ikke videoer som går bra på TikTok og ikke? Noen ganger så virker det faktisk sånn. Altså. Det har jo vært videoer jeg har lagt skikkelig mye effort inn i, og fått veldig lite igjen for. Og så har det vært videoer jeg ikke egentlig har tenkt noe særlig på, som har vært noen av de videoene som har gått best. Og det er jævlig frustrerende når det skjer, når det liksom bare bekrefter at du trenger ikke liksom egentlig jobbe hardt for å bli kjent på TikTok. Du må bare på en måte være litt heldig, riktig tid, riktig sted, kanskje når du poster, og hvor kontroversielt det er, eller det tema, eller om det er en riktig type rett som er passende for sesongen og sånne type ting. Det er liksom forskjellige type ting som må klaffe, men jeg har ikke noe mal på det. Jeg fortsatt liksom on my toes og prøver å finne ut liksom hva det er som funker og hva som ikke funker, for det forandrer seg hele tiden. Fordi så fort folk finner ut av en type mal, det har vært ganger jeg tenker, nå har jeg funnet ut av det. Nå vet jeg at dette her funker. Dette har funket med de siste videoene. Så går det liksom noen uker, nå funker det ikke lenger. Og så må jeg liksom gjøre noe annet. Så det er vanskelig. Det er veldig vanskelig. Det er ekstremt slitsomt også. Ja, og for det er liksom der det skjer noe for din del. Det er på TikTok og Instagram. Det er der trafikken din er. Ja. Hovedsakelig. Og det er helt sykt, altså det er 100-200 000 som ser liksom nesten hver eneste video. Ja, nå synes jeg har vært heldig med noen flere 100 000 views, og det er jo 99-100% norske som ser det. Nettopp, det er jo helt vilt. Video her med, der jeg lagde tilberedt en dry aged biff, det er over 500 000 nordmenn som har sett det liksom. Det er helt sykt. Det er vilt altså. Det er helt sykt liksom, unike seere. Det er sånn, derfor du går inn på statistikken skal du se at det er unike, ikke sant? Ikke antall ganger den har sett. Så det er jo helt sykt, liksom, hvis man sammenligner det med en statskanal eller noe sånt, hva slags type program folk ser på. Det blir jo kjent inn på gata, så bare nå for et par dager siden gikk jeg, og da var det liksom
noen jenter som kjente meg igjen, og de snakket engelsk. Hey, Mr. TikTok man, you are good at cooking. Og så bare, hvordan i helvete? Jeg snakker jo bare på norsk. Hvordan vet? Ja. Du, har du ikke vurdert å versjonere på språk, eller? Jo, jeg lagde jo faktisk, jeg hadde en video hvor jeg gjorde litt nær av Gordon Ramsay. Da, den gjorde jeg på engelsk, men jeg har vært konsekvent med det å gjøre på norsk. Med tanke på samarbeid, og, fordi det enklest å rett og slett bare gjøre det på norsk. Jeg har ikke så veldig mye interesse av å gå internasjonalt, egentlig. Det er så jeg bare hørte på podcast med Joe Rogan og Mr. Beast, hørte du den? Nei, var Mr. Beast på Joe Rogan? Ja, det må du høre, ass. Den er helt sinnssykt. Hvor sinnssykt hardt han har jobbet, 23 år gammel, og har jo flere hundre ansatte. Ja, det er helt sjukt. Han er crazy. Jeg visste ikke at det var så vilt. Jeg skjønte at han har svært på YouTube og mye inntekter, men hvor ambisiøst det er, da, hvor mye han har hacket liksom, YouTube, prøvde å forstå hva folk vil ha og sånt. Og nå, så skjønte han på et tidspunkt, det største tingen han oppdaget var jo at han snakket engelsk, og rent på han hele verden kunne se videoen hans. Det er ikke noe vei for det, men så bare sånn, her, videoen treffer bare 15-20% av alle seg på YouTube, så 80% får ikke glede av videoinnehold hans, og da tok han og dubba alle videoene sine, nei, på alle språk, altså på spansk, japansk, men han dubba det selv, eller fikk han leide inn noen til å... Han leier inn, først sikkert i starten bare leide inn noen sånn generiske oversettere, alt på å si, da, sånn ja. Det stemmer, men så har han nå begynt å leie inn de største kjendisene, i de landene hvor han... ja vel! Sånn i Japan så er det han som har dubbestemmen til Spider-Man som dubber Mr. Beast-film på YouTube. Så fansen blir jo helt gærne, ja. De kjenner jo igjen stemmen. Ja. Det er liksom sånn... nå skal vi liksom dubbe dine videoer, så har du som en spansk liksom, såpeopera-stjerne som gjør det sånt. Ja. Og da får du treffer Ola. Et helt sinnssykt stort publikum. Ja. Altså, jeg vet ikke om det er liksom kompatibelt med ditt prosjekt også, men det er jo helt vilt å tenke på at du... at man kan gjøre sånne ting og bare dubbe det, og så... Altså, det kunne jo funket. Altså, for det kunne det definitivt funket. Ja, ja, når du sier det, så kunne du gjort det, men jeg tenker liksom... For meg så er det det at jeg har bare lyst til å leve av TikTok. Det er jo det jeg gjør nå, å være liksom influencer, leve av det. Jeg har ikke noen sånne ambisjoner om å bli jævla rik. Jeg har faktisk ikke det. Jeg har bare lyst til å leve et greit liv. Kan stekke opp, vet du. Så på en måte, det er jo, man vet jo aldri hvor lenge det varer. Plutselig er TikTok, sånn man gjør avhengig. Jeg er veldig redd for å gjøre meg avhengig av en plattform. Sånn ja. Der sånn, hvis YouTube går ned, hvis jeg blir så, for at jeg har en kontroversiell gjest, så blir jeg cancelet, liksom. Oi faen, hva gjør jeg nå, liksom? Ja. Så at, da, hvis du må beror seg mye på en plattform, så er det jo sånn, og hvis den dør, blir kjøpt opp, eller bare blir nye MySpace, så er du ganske fucked, da må du finne på noe nytt. Så det er jo, det er lurt å gardere seg på mange felter, man vet jo ikke helt hva som skjer, da, men sånn sett er det sikkert lurt å liksom, bygge seg opp kapital. Og, liksom, kanskje ikke, det er jo litt fare med sosiale medier, at det som algoritmer, at hvis man finner noe som funker, så funker det kanskje en liten periode, og så må man ut igjennom. Det er det, ja, men jeg tenker jo, jeg har ikke lyst til å bli værende på TikTok. Mm. Det har jeg ikke. Det er jo derfor jeg på en måte prøvde å pushe litt folk over på Instagram i stedet, så jeg har liksom ikke all eggs in one basket. Men, men også nå prøve å... For jeg har jo en kokebok også, liksom prøve å liksom manifestere det jeg har gjort på TikTok, bare mer i virkeligheten, i fysisk format. Så med kokebok, så var det jo at jeg hadde gitt ut en låt, Guacamole Hot Dog. Hvordan har den gått da? Nei, den har ikke gått så greit. Det er litt over 50 000 avspillinger. Det er nice. I forhold til de andre TikTokerne, så er det lite. Det er det som forventet. Liksom, det, alle sammen, alle lager låter nå, det er helt sjukt. Var det ikke topp 10 på Spotify? Hva faen? Nei, ikke sant? Alle lager låter nå, alle TikTokere, uansett hvor lite kjent de er, så får de laget en låt. Du er ikke en ordentlig TikToker hvis du ikke har laget låt, og det er veldig rart hvordan det er bare blitt en sånn fabrikk nå. Det der musikkfabrikkene bare, ja, den personen er kjent nå, bare lager vi en låt til den personen, og så ser vi hvordan det går. Det er jo så mye, skal vi si, kulturell markedsmakt som influenserne har da, gjennom følgerne sine, at man skal ikke ha veldig mange følgere som hører på en låt 5-6 ganger før du er høyt opp på Spotify, for vi er så få. Ja, ikke sant? Så du kan liksom hacke algoritmen og sånt, så det er jo sånn, de her kjendislåtene kommer seg inn på Spotify, og de vet, de som lager det, og de som promoterer og som jobber det, står bak her, de kan kalkulere seg nesten frem til at det er en topp 10-låt. Ja, såpass. De er så bråsikre. Det er sånn, hør på den her, den kommer ut nå på lørdag, og lørdag er det søndag, da er det lite trafikk, det er lite konkurranse, den her kommer til å gå topp 10. Jeg bare, er du sikker på det? Ja, helt sikkert. Shit. Så kommer den inn topp 10. Altså, det er bare sånn, det er liksom... Det er så forutsigbart, da, fordi de får med seg følgere og fans fra liksom andre steder og bare hører masse på låten. Og så er det den der kumulative effekten, litt sånn der, hvis du kommer inn på en topp 50-liste eller en toppliste, så genererer det nye liksom, streams, der folk oppdager nye ting, og så bygger den seg videre derfra. Da. Det er ganske... Det er jo litt sånn, det viser jo bare
hvor forutsigbar musikken har blitt nå da. Jeg synes musikk bare blir... Det er forbrukt da, det er jo ordentlig forbrukt. Ja, men veldig jo. Bruk og kast låter som er sånn der rettet mot bare sånn der... Vi skal ha en låt som er til... påskehytte låt bare sånt bare för att liksom ja för då kan folk spela den många gånger när det är på påskehytta. Det är sån där sån de tänker inte liksom ett personligt budskap längre. Jag känner musik bara blir dåligare och dåligare. Jag känner liksom allt allerede har blivit gjort och nu går vi på mode tom för idéer. Så det finns så mycket musik allerede som man bara kan gå tillbaka till och se att det fler folk gör det. Det är liksom bara sån där jeg har lyst til å finne band fra lenge siden som jeg ikke har hørt på før, fordi den musikken eksisterer jo allerede. Du trenger ikke å, hvis noen band lager sånn type musikk nå, så er det sånn, ja, men det finnes jo på 70-tallet noen som har lagd akkurat den type musikken som har lagd nå. Og det som er vanskelig å forstå, da, det er jo, man sier sånn, å, det er fordi liksom, du romantiserer fortiden, og du, liksom, alt var bedre før musikk og lade, da, men det er jo sånn, det er en enkel måte å se det på, at det nå er musikkens verden åpen for alle. Altså alle kan ha musikk, det er et volumproblem. Og før var det som var grunnen til at musikken rett og slett var bedre før. 60-tallet, 70-tallet, 80-tallet, ja, 90-tallet, kanskje i 2000-tallet, kanskje ikke så... Det var mye dårlig. Men det er jo at det var et naturlig filter der, og et, måte, et hierarki og et veldig satt system, at som artist låtskriver, det var mektige plateselskaper, og det på en måte var mye vanskelig å komme seg inn i bransjen. Sikkert mye vanskeligere, dårligere forhold, dårligere betalt, dårlige betingelser, alt mer og sånt, men de filterne i portalen som var back in the days, det var at liksom, du kan ikke bare lage en låt, gi den ut, og så kommer du på topplistene, selv om det er en fantastisk låt. Du måtte liksom, gjennom x antall ting, og de dårligste tingene, dårligste artistene og dårligste folka, blir liksom filtrert ut underveis prosessen, og de tingene som faktisk kommer ut, det har blitt investert masse studiopenger i, masse med tid og sånn, og det er det vi hører liksom, på den gamle musikken som også står seg den dag i dag og som fortsatt er relevant, da. Så er det er jo fordi at det er ekstremt høy kvalitet på det vi sitter igjen med fra det beste fra 60, 70, 80, 90-tallet. De dårligste tingene kom aldri ut, mens nå er, gir det seg ut, hva de sier for noe, det er mellom, før var det, for et par år siden, var det 25 000 låter om dagen, kommer ut til Spotify hver dag. Åja, shit. Nå er det kanskje 40-50 000 låter hver dag. Altså, det er et volumproblem uten sidestykke, og det blir sånn forbruksting, ingenting står seg, klassikere, altså artister som da, store artister som før lagde klassikere, lagde jo ikke mange låter, men nå er det som de største artistene, som våre største norske artister, alt, de spyr jo ut kanskje 3-4 singler i året, og de, på en måte, det er jo vanskelig å skille låtene fra hverandre, hva er liksom de største hitsene og sånn. Så det er et... åpenbart volumproblem, så jeg tror bare har devaluert musikken som grunnig, og det er, tror jeg, ingen vei tilbake igjen. Man har liksom demokratisert musikken, og det er akkurat det. Det er prisen at det blir bare en enorm grøt med mye ræva musikk. Det, ja, jeg er helt enig. Jeg skulle til å si det, at musikken har blitt demokratisert. Du ser med SoundCloud, for eksempel. Det er hvem som helst kan legge ut musikk, og så blir det på en måte upvotet eller delt videre av folk, og så kommer det frem utrolig gode låter, som for eksempel Gucci Gang. Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, som var i 2 minutter hvor en person bare sier Gucci Gang. Kjempebra. Men så det er jo det, det er jo konsekvensen av demokratisk valgte låter, og det er det på en måte influensere også er. Det er jo på en måte demokratisk valgte kjendiser, da. Ja, faktisk. Så før så var det som du var på NRK, så var du på en måte, da var du kjendis, du måtte streve deg for å komme inn i NRK og bli skuespiller i et NRK-program eller noe sånt nå. Mens nå så er det sånn, du kan bruke TikTok, og du på en måte, enten så får du masse hjerter på en video og blir en demokratisk valgt kjendis, eller så gjør du ikke det. Og det er på en måte litt sånn tilbake til gladiatortiden, da. Jeg satt og tenkte på bare sånn der, det som også gjør at noen låter for meg nå. Det er som man sier at det er jo sånne gatekeepere, eller hva heter sånne der, portvoktere, altså folk som skal bestemme liksom, ting, har styrt mye av kulturen før, da. Som skuespillere og sånne ting også, men det er jo, i Rolestocks nå, så er jo det Discover Weekly-lista på Spotify, og jeg fanger opp mest ny interessant musikk for meg, som på en måte allerede er blitt som kurert i et eller annet ledd. Altså på en måte, det er jo noe sånn, også i Spotify og Apple-systemet, så sitter du og kurerer låter og plukker ut det de mener er best. Og for meg så er det på en måte, de filterne der gjør at jeg kan bli presentert for det som faktisk er, føler jeg er verdt nå, da, selv om det er masse ting jeg sikkert ignorerer, men det er... Ja, det var et sidespor fra det du sa nå nettopp, men... Neida, men det er jo... Derfor da får du ikke bare låter som er nye. Da får du det som er eldre og sånt, ikke sant, på Discover Weekly. Ja, fordi jeg hører, når jeg hører på musikk nå, så jeg hører på masse forskjellig, bare så lenge det er bra, det treffer meg liksom. Jeg klarer ikke sånne låter som er laget
fordi det skal tjene masse penger. Sånn som du ser med disse nye artistene, og sånt, som Kanye West og sånt. Folk tror jo at det Kanye West som har skrevet disse låtene, men så gikk jeg inn for å se liksom på albumene hans, hvilke låter han har skrevet. Det jo liksom 20 personer per låt som har vært med å liksom lage hver låt, og så ja. Sammenligner du det med Led Zeppelin, hvor det bare var de 4 bandmedlemmene da, som har lagd noen av verdens beste låter, mm. mens Kanye får all den oppmerksomheten selv, og ikke disse her låtskriverne, som har, disse 20 andre som har hjulpet ham med å skrive et helt album. Da. Mm. Det er en helt annen prosess nå som skjer. Ja, det er helt vilt. Det er noe veldig usexy med det, også, hvordan industrien her har blitt, da, men det er jo... Jeg synes det er veldig langt mellom på en måte, de musikalske høydepunktene og gledespunktene lenger i den der inflasjonen av musikk som slippes. Da, for det er så høyt volym. Og det var en som sa til meg, jeg har ikke prøvd det enda. Han har bare slettet Spotify, og han sa bare sånn, faen, det var så deilig å slette Spotify, for nå har jeg begynt å hente opp CD-er og lastende ting altså, ja, okay. på gamle måten, og så hente opp ting. Så hvor ofte er du hører på dine gamle favorittalbum i Spotify, henter opp det? Det er ikke så veldig ofte jeg liksom, drar opp 90-tals, for vi snakket jo litt om Prodigy på vei inn og, ja. Og sånt, det er ikke ofte jeg henter opp Prodigy i Spotify, men jeg gjør det kanskje med noen få anledninger, men i bilen har jeg bare CD-spiller, og der er det jo, hører jeg på gamle album da. Ja, nei, jeg hørte jo på Prodigy i dag tidlig, og Daft Punk har du jo bak deg på plakat, ja. Det hørte jeg på for ikke så lenge siden, det er jo fett, jeg hører på det jeg liker å samle opp i sånne lister, der, sånn, dette er musikken jeg har likt opp gjennom året, mm. så ser jeg liksom en slags kontinuitet i min personlighet, da, hva det er jeg liker og ikke liker, mm. og ikke bare høre på ting fordi det er på VG-lista topp 20, fordi det er der, da er det forventet at alle andre skal like det, men det som ligger der er bare som middelmåde, litt sånn der gjennomsnittspersonen liker det, men det betyr ikke at det er bra. Jeg tror at det er jo sånn som det egentlig har vært gjennom 20 år nå, jeg tror det er veldig drevet av ungdommer og barn. Altså, ja. Kanskje, altså spesielt barn er vel så litt nytt av på en måte streamingverden, at det er barn og ungdommer til dels, altså, og ja, jeg tror det er det som drar liksom aller meste volymet på hitlisten og alt mulig sånt, altså, for de hører ting om igjen. Det er sant, altså de kan jo høre på ting bare for å hjelpe en artist opp på topplisten også. Det er sånn, mm. nå må dere høre på den her minst 10 ganger, så skal vi få oss opp på topp 10-lista, og så gjør det kanskje fordi de ikke liker låta, men de har lyst til å hjelpe artisten. Mm. Jeg synes det er sånn, jeg er ferdig å si det da, men det er noen som produsenter, eller noen som er veldig glad i å ha sånne troféer, som på en måte har solgt gull og platina og sånt. Og så sånn der, men hva har de vært når låta er dritt, liksom? Ja, det er sånn der, du sitter liksom med fullt liksom der, armene ut, maks hver side fullt av platina, så er det bare sånne barnehits og russelåter og ja. Partyting. Så er det sånn der, ja, men en hit er en hit. Ja, det er helt riktig det, altså, men det er sånn, det er likevel liksom på en måte, det synes jeg er rart, det er sånn der, det er noen norske artister uten å nevne navn her, som er kanskje liksom i partyhumor-segmentet, som også, mener at de kanskje har blitt sånn, ikke fått den anerkjennelsen de fortjener av litt mer kredible artister og NRK og så videre. For de sånn. Låtene, de party-låtene? Ja, for at de på en måte har nådd veldig langt ut, da, at det skal veldig mye til for å bli listet på radio, for eksempel, og at de kan vise til internasjonal suksess ja. Og alt mulig sånt der, men så er det sånn der, men de vil ha anerkjennelsen fra liksom de, skal vi si, kredible, kule i musikkbransjen av en eller annen merkelig grunn, da. Ja. Og så er det liksom bare sånn, men det er barn som har liksom båret deg fram som artist. Mm. Liksom. Kan du ikke bare nyte liksom den streaming-suksessen opp at du har masse fans som kommer til å bli 10-åringer i dag og 20-åringer og kanskje kommer til å høre på musikken i dag. Og sånn. Du har fått til på din greie. Liksom. Du ble ikke Daft Punk eller rockestjerne. Du var en ungdoms-barneartist, partyartist. Ja. Kjempebra. Liksom, nyt det. Ja, ikke sant? Gjør det på den måten. Ikke anser deg selv som artist, føler jeg, hvis du ikke egentlig er en artist. Det blir jo mer en business. Du gjør det for listenings og penger. Folk og fame. Folk må jo få være artist hvis de har lyst til artister, men det er sånn der, man må liksom ikke tro at liksom man er ikke liksom en rockestjerne. Nei, ikke gjør det. Vil du ha noe med å drikke, eller? Ja, takk. Gjerne det. Skikke tummen av Wolf. Ja, jeg vet ikke hvor lenge varer disse podcastene. Så lenge de vil. Så lenge de vil, ja. Altså, det kan jo være en og en halv time, det, sånn som det her, eller det kan være 3 timer, eller 6 timer med Magnus Vanebo, eller... 6 timer, er det han som har den lengste, eller? Ja, det er Pimplotion har en på 5,5, og så har Magnus Vanebo 6. Da var jeg så sliten, at han var jo for meg et jern, da. Altså, jeg var jo sliten etter 4 timer, og så tenkte jeg, ok, vi kan bare se hvor lenge vi holder på, og han bare pratet, han kjørte på. Så jeg bare hang meg på liksom, og var jo helt utslitt. Da, han er mye, mye bra å si, altså. Jeg liker han veldig godt. Ja, han er jo formidabel gjest. Han er jo ekstremt klok og reflektert og flink til å
forklare seg, rett og slett. Veldig. Han veldig god med ord, veldig flink med ord. Ja. Det ikke jeg. Jeg synes det, du jo veldig flink med ord også. Du bruker jo, det jo vanskeligere å lage korte ting enn lange ting. Sånn det, skrivet, det, ofte sånn det lettere å skrive en alt for lang tekst enn ja. Å skrive et takkekort, for eksempel. Nei, jeg skjønner. Ja, ikke sant? Å korte ned på det og gjøre det enklest mulig. Ja. Ja, men det å på en måte kunne finne et ord som så passende at det beskriver liksom en hel hendelse uten å måtte forklare det med mange ord, det er det beste. Ja. Ja. I sånne videoer tenker du på? Nei, liksom bare, nå tenker jeg, sånn, tenker jeg dagligdags språk, liksom. Og sånn, ja. Å si et ord, sånn som russerne. De har jo, jeg bodde i Russland ja. I 4 år. Jeg gikk på high school der, og da var det liksom, det jo ett ord som kan oppsummere. Jeg ikke så god i russisk, altså, jeg ikke det. Jeg kan lese og skrive, men jeg veldig dårlig i russisk. Men da det liksom ett ord som kan beskrive at du går frem og tilbake, eller du går en vei, og så tar du bilen tilbake, eller du tar bilen frem og tilbake, eller du går en vei, og så tar du toget tilbake. Liksom, det ett ord som beskriver den tingen, da, uten å si, jeg gikk ned dit, og så gjorde jeg det, og så kom jeg tilbake med... Mm. Du kan si ett ord, da. Hva det ordet? Det husker jeg ikke. Det det som greit. Jeg husker det ikke. Russisk er faen meg vanskelig, altså. 12 kasuser eller noe sånt noe greier. Når jeg snakket russisk i Russland, da var jeg full i en pirattaxi. Det var det jeg lærte mest. Thailand, Kambodsja, Russland, altså har du sånn misjonærforeldre, eller? Faren min, det begynte i Kambodsja, fordi faren min jobbet som minerydder, eller han var sjef for minerydningsteam for Norsk Folkehjelp i Kambodsja, i 94, og det var jo under den røde Khmer, så da var det jo du sør på hvite manns hode og sånt, og moren min ble skutt etter av politiet, og kulehull i bilen og sånt. Helvete. Så ja, så vi måtte, og så husker jeg også faren min måtte kaste meg ned på gulvet mens han leste godnattfortelling, fordi det var noen som drev og skjøyt utenfor, så fant du ut at det var vakten vår, som var driting, så gikk vi bare rundt og skjøyt ute i lufta. Så ja, det var litt sånn spesielt. Jeg husker jo ingenting av det her da. Jeg var jo 6 år da, og så flyttet vi over til Thailand, fordi det var så farlig å bo i Kambodsja da, på grunn av røk mer og dusør på hvitemanns hode. Faren min måtte jo sove med lyset på. Han gjør det fortsatt, tror jeg, etter bodde i Kambodsja. Men hadde han håndvåpen eller sånn under puta den? Eller? Nei, ikke som jeg... Nei. Jeg tror ikke det. Ikke, noe ikke, som, jeg, ikke som jeg vet om. Nei. Men det var i forbindelse med militæret at han havnet der, tror jeg. Fant jeg ut at han har jobbet i etterretningstjenesten. Han er pensjonert nå, da. Han hadde vel jobbet i etterretningstjenesten. Jeg tror det begynte rundt da. Og så flyttet vi til Thailand, bodde der på internasjonal skole der, så kom vi tilbake igjen til Kambodsja når det var trygt nok, da. Og så gikk et halvt år til der. Ja. Og så Russland, da var du i 10-årene? Ja, det var hele high school, da, fra 9. til 12. klasse. Da var det fordi faren min jobbet på ambassaden her som forsvarsattaché. Så jeg har jo pratet med faren min angående den der Ukraina-krisen som har vært nå. Da. Vi flyttet jo derfra i 2006, og etter det så flyttet han videre til Singapore og Kina og har jobbet der og sånt. Men da, jeg husker jeg spurte han i starten av januar, hva tenker du om det med Ukraina? Jeg redd for at de skal invadere, at Russland skal invadere. Hva tenker du? Nei, jeg tror ikke det kommer til å bli noe. Det skjer nok ikke. De rasler vel med sablene og sånt. Det er typisk russerne og sånt type ting. Mm. Og så ringte han meg da 24. februar, eller sånt, når Russland begynte å invadere. Ja, du hadde jo rett da. Det var det første han sa. Nå er han i Washington da, fordi kona hans jobber der. Det var greit å kunne ha han som liksom, kontakt og ringe hvis jeg lurte på et eller annet med Russland, men så var det sånn, kan jeg egentlig stole på han da hvis ikke han heller tenkte at... hadde ikke etterretningen på plass av han nei, heller. Nei, men det var jo en liten stund siden da. Vi bodde der, så... Det var mange stokkfeil her, altså. Jeg var jævla sikker på det, altså. Jeg bare tenkte på liksom bare væremåten til Putin. Han er så sta, og han er så patriotisk, og han har ikke lyst til å vise, han har ikke lyst til å ta på ansiktet, ikke sant? Mm. Så... Nei, det er jo, vi vet jo ikke helt når denne episoden her går på. Da. Det er jo 17. mars i dag, så hvis det har skjedd veldig mye der, at ting har bare gått enda mer til helvete, hvis det har gått en atombombe et eller annet sted, så har ikke vi fått vite om det enda. Vi er et par dager for langt tilbake i tid, eller kanskje det har til og med blitt fred også i denne episoden her går ut. Det kan jo hende. Det går jo jævla fort. Det går jo ekstremt fort. Så sånn, ja, hva kommer til å skje med TikTok hvis det blir 2. verdenskrig? Nei, 3. verdenskrig. Det er det store spørsmålet. Hva som kommer til å skje med TikTok, det er det aller største spørsmålet. Hva skal vi gjøre med TikTok? Jeg var jo redd for det da Trump skulle drive og legge ned TikTok. Sånn, nei, og nå mister jeg alt jeg har hvis TikTok forsvinner. Men det gjorde heldigvis ikke det. TikTok, ja.
Det er jo, det er kineserne jo. Har sin egen egen versjon, altså den originale versjonen. Så er det jo den TikTok vi bruker resten av verden, er jo sånn versjonert ut. Musical.ly, er det det? Er det den heter i Kina? Det var det det het før, okay. Men jeg hørte at det var liksom beta-versjonen, og så kom TikTok, så var det som hoved... Ja. Ja, det heter, det selskapet tenker du på, navnet på det selskapet som driver... Det var ikke med det, men at de skilte universene, da, sånn at kineserne har tilgang til sin egen TikTok, den originale, tror jeg, og så har resten av verden, og spesielt Vesten, har tilgang til en annen versjon. Og så okay. Er det visst noen ganske forskjellige kynisme i de to versjonene. Altså, til Vesten så får man sånne ting man har lyst på, og som er på en måte litt sånn dopamindrevet. Sånn der, du har bare lyst på mer, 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 og det er bare bullshit og musikk og synging og moro da. Så på en måte sånn null input. Ja. Mens i Kina så pusher de mye mer videoer hvor du visst nok lærer ting da. Mye mer tutorials, mye mer sånn slik gjør du dette, slik, og mye mer sånn kulturelle ting som gir deg på en måte noe igjen for det. Og det er de videoene som går mest viralt visst nok i Kina da, som er med på å utdanne eller gjør deg smartere, eller at du kan lære ting. Og det skulle vi kanskje hatt mer på den TikToken i Vesten, føler jeg. Ja, fy faen. Mye mer av det. Er jo ikke sånn der, for det som er så kjipt med TikTok, den vi har, er jo at du kan jo stitche videoer, eller du kan lage sånn duets og sånt. Mm-hmm. Og da kan jo folk sitte og, hvis du kommer med en mening, og så kan du sitte og ha en argumentasjon med noen, hvor de stitcher videoen din, mm. Og får liksom sagt sine meninger, og så har liksom, ja, politiktok da, ja. Som jeg kaller politiktok, det er et farlig sted å havne på TikTok. Det er meningsutvekslinger der, det er bare kaos. Fordi det er jo drevet av bare den aggresjonen sammen som på Facebook, da, algoritmen. Mm. I hvert fall sånn jeg ser det, at det er det som på en måte kommer opp hvis du engasjerer deg. Da. Jeg tenkte det er jo ganske smart av kineserne at de har liksom en bra versjon av TikTok for seg selv, og så sender de ut en sånn verste sånn der viral avhengighetsgreia, ja. Til resten av verden, som bare blir sånn tappet for personlig informasjon og brukermønster, og så får du bare sukkertøy tilbake igjen, sånne der dopamininnsprøytninger. Det er vel for at vi skal gå imot hverandre her i Vesten, og ikke tenke på Kina. Vi skal bare gjøre oss til ubrukelige, late, passifiserte mennesker. Det er jo det har de lykkes med veldig godt. Da. Altså, bare se på den skjermtiden. Jeg er jævlig ofte at det er så unge sin skjermtid. Og sånt, og det er så rart å sitte og snakke om det. For både du og jeg er jo liksom en sånn, person som gjør folk at de er enda lengre på enheten sin. Det er det. Det er akkurat det. Og vi sitter bare, skjermtiden er for høy og sånn, så er det sånn, vi er helt avhengig av at folk bruker tid på oss. Da. Oh, det er skummelt, altså, det er hykleriet der. Altså, det er ikke bra at altså, jeg sitter og liksom, ja, jeg bruker en 3310 for det ikke skal være så mye på telefonen. Liksom. Og så vil jeg at folk skal være på telefonen selv. Men det er noe med det der på en måte å... Nei, jeg vet ikke. Altså, det er vanskelig å argumentere for det. Ja. Fordi jeg er jo egentlig sånn, jeg vil jo at folk skal oppleve verden. Folk skal være til stede i øyeblikket, veldig sånn mindfulness og sånt, og ikke sitte på telefonen når du møter på et sånt awkward moment med en person som du ikke vet hva du skal si, så drar du frem telefonen, ikke sant? Ikke bruke det, ja. Men liksom bare være til stede i det awkward silence, og så bare sitte i det, og så hva kommer ut av det, liksom? Mm. Kanskje det er noe annet spennende enn å bare dra frem telefonen, fordi du vet jo på en måte litt hva du får når du drar frem telefonen. Mm. Jeg digger den holdningen du har til smartphone. Det høres som du har tenkt veldig mye over det, som hvor mye oppmerksomhet det suger ut av liksom på en måte en samtale, et møte. Jeg har en kompis som ber alltid han må sette mobilen i flymodus hvis vi skal ta en kaffe. Ja, han gjør det. Ja, jeg må be han gjøre det, så blir det ofte han skal vise meg ting og ja. Alt mulig sånn. Ja, for jeg mediterer hver dag. Det har jeg gjort nå siste 2 årene, tror jeg. Det har hjulpet veldig for å på en måte kunne forstå, være på en måte mer mindful, være mer til stede i øyeblikket, og da tar jeg meg selv mer i hva jeg gjør når jeg er på telefonen. Fordi man er kanskje ikke alltid helt til stede når man sitter på telefonen. Du på en måte... Det går litt sånn på autopilot. Du swiper og scroller og sånt, ja, ja. Uten å tenke på hva du egentlig ser på. Og så på en måte, hvis du får til en type mindful viewing da, på telefonen, så er det lettere på en måte å distansere deg litt mer fra innholdet og bare sånn, har jeg bruk for dette her? Mm. Trenger jeg å se det her akkurat nå? Eller burde jeg egentlig heller bare være med familien min? Være med de som faktisk betyr mest for meg? Mm. Det er liksom de tingene som går opp for meg, da. Det gjør det mye lettere for meg å legge vekk telefonen. Jeg tror det er som med alle avhengighet at du må liksom... jeg tror man må kvitte seg med smarttelefonen, og så begynne soft eventuelt, da fjerne apper som på en måte du er mest inn på, gjøre smarttelefonen mer og mer ubrukelig, eller så bare bytte mobiltelefon. Jeg tror veldig mange på en måte den
den skal si disiplinen bildirektør og som at du skal bare legge bort mobilen og så skal den få til å ligge i fred en liten stund og så skal du konsentrere på familien og de viktige tingene men hvis den fortsatt ligger der hvis liksom heroin ligger der borte fortsatt eller sjokoladen så kommer du til å strekke deg borte bare ja så smågodt bort i smågodtskålen det ja så ja bort og så hvis du påpeker det til noen som sånn da blir de sure for de blir tatt på fersken ja jeg skulle bare Jeg skulle bare chatte et argument jeg har med noen her på... Bare se hva klokka var. Ja, men det, du mediterer, ja. Hvor gjør du det som gjort i to år? Hvordan, hva begynte du med? Jeg tok sånn Aker meditasjonskurs på universitetet. Ja, du gjorde det, ja. Ja, da, man skal egentlig da meditere 30 minutter to ganger om dagen, eller en gang 45 minutter. Oi, såpass, ja. Ja, men jeg mediterer da bare 30 minutter en gang om dagen. Da. Det, tar meg en dusj, og så går jeg og mediterer. Først gjør du morgenen? Ja. Jeg kan ikke gjøre det med en gang jeg våkner, for da sovner jeg bare. Så jeg må gå og ta meg en dusj først, og så mediterer jeg. Og hvis jeg har tid senere på dagen, så kan jeg finne tid der hvor jeg mediterer også en halvtime til, da, midt på dagen. Har du alarmklokke når du våkner, eller våkner du deg selv? Jeg har alarmklokke, men jeg har faktisk en vanlig alarmklokke. Ja, du har ikke mobilen. Kjempedårlig, det er en radioalarmklokke. Ja, men jeg bare kjøpte, jeg ikke mobilen, jeg tar den aldri med inn på soverommet. Nydelig. Aldri, skal ikke ha den på soverommet. Jeg har en bedriten sånn alarmklokke som jeg kjøpte på Klaas Olsson til 150 kroner eller sånt nå, som bare viser tida og setter av en irriterende alarm. Men jeg tar meg selv, og jeg vet nøyaktig hvor mye søvn jeg skal ha, for å på en måte yte optimalt, og det er 7,5 timer, for det er liksom tatt tida fra da jeg sovner, og da jeg våkner naturlig, og det har alltid vært 7,5 timer. Og det tror jeg er litt sånn individuelt, noen sier jo at folk skal ligge på rundt 6 timer, ikke sant? Elon Musk klarer seg bra på 6 timer eller noe sånt nå, ja. Mens andre trenger 9 timer, og det er jo ganske individuelt, og det er jo sikkert fint å finne ut da, så du ikke sover for mye eller for lite, og så bare på en måte prøve å våkne opp litt mer naturlig da, liksom legge deg så... sånn at du våkner opp naturlig til det tidspunktet du skal våkne. Så det varierer veldig, at hvis jeg hadde hatt en helvetes cageball-økt oppe i Nydalen, så trenger jeg mer søvn for å komme fra den påkjenningen enn en dag hvor jeg bare har trent litt styrke, eller gjort litt lettere trening, eller kanskje ikke noe trening, og kanskje ikke har gjort så mye. Så er det sånn, det varierer veldig fra dag til dag, men sånn 7,5-8 tror jeg altså bør ha da, for å være liksom på mitt beste. Ja. Jeg har tatt meg selv og våkner liksom naturlig etter 7,5 timer. Akkurat 7,5 timer. Det er deilig å våkne før alarmen, det er helt magisk. Ja, ikke sant? Eller våkne 2 minutter før, så er det sånn, faen, jeg kunne sove 2 minutter til. Nei, men det verste er den der alarmlyden, så da blir jeg ganske takknemlig for det. Da, da rakk jeg det rett før det. Og det har du tatt deg selv og gjør det. Du våkner liksom, for det er en sånn biologisk klokke i oss, som gjør at altså, du våkner 1 minutt før alarmen går av, så sjekker du den, nå går den av. Ja. Det er helt sjukt. Det har vært mange ganger det. Men jeg lurer på om det liksom er tilfeldig, eller om på en måte jeg later som at det er biologisk klokke, eller at det bare er noen ganger så treffer jeg, noen ganger treffer jeg ikke, jeg vet ikke. Ja, eller at jeg vet at jeg trenger 7,5 timer, så da legger jeg meg sånn at jeg får nøyaktig de 7,5 timene. Det kan hende at det er det. Men da er det sånn at du står opp da, du går rett i dusjen, med varm dusj da, eller kald dusj? Det pleier å være kald dusj når det er varm dusj. Du har gått fra kald til varm? Ja, jeg har det. Så du praktiserte kalddusjing i en periode? Jeg gjorde det på grunn av Wim Hof, den der Wim Hof-metoden og sånt, men så var det broren min også som sa noe forskning som hadde blitt gjort i Japan, med folk som hadde isbadet hver eneste jævla dag, og at det ikke hadde ført til noen videre helsefordeler. At det var... Vi har jo bare sett Wim Hof, liksom, hvor gammel er han nå? Han er vel kanskje noe 60, men vi har ikke sett hvor lenge han lever. Så vi vet jo ikke hvor bra det funker eller sånne type ting. Det virker som funker er jo meditasjonen hans. Det er det som gjør at han kan på en måte kontrollere immunforsvaret og sitte i kaldt vann og sånt, men om kroppen egentlig tåler en kulda, det vet jeg ikke. Jeg ser litt annerledes på det, for at jeg sitter ikke og venter på at det blir litt sånn, det som er så irriterende og kjedelig med leger er liksom de, altså litt på den linja der, at det finnes ikke noen forskning som sier at på en måte, ja, for eksempel sauna eller kullebad, kalddusjing, så jeg venter liksom til det dukker opp noe der, men sånn, jeg trenger ikke noen forskning eller noen vitenskapelige evidenser på liksom effekten av det. For meg er det ikke sånn, ok, om jeg lever lenger eller ikke, eller om jeg blir mindre, jeg vet ikke, men den effekten jeg har av å ta en kalddusj, og kjenne hvordan jeg er da jeg kommer ut av dusjen, på en måte hvor fort jeg blir varm, hvor skarp jeg er, hvor på en måte sånn der, faen, nå skal jeg angripe den jævla dagen her, og bare rævkjøren. Altså, det er sånn der, altså, når du kommer ut av en kald dusj, så er du liksom på en måte en sånn bitteliten lokal superhelt et par minutter, og så er det bare sånn, ah, yes. Og den effekten der sier meg nok, ok,
jeg kan ikke forklare det, jeg vet ikke hva som skjer, men jeg mye freshere når jeg kommer ut av dusjen enn å ha kokt meg ihjel her og står og svetter foran speil etterpå, enn å ha kjørt 1-2 minutter med kalddusjing og går ut, og da føler jeg meg som en helt annen person. Så det nok for meg til å sånn, ok, jeg driter på at det i hvert fall ikke farlig for meg, vil jeg tro, så da gjør jeg det. Jeg har ikke kokvart vann på, det er sånn passe temperatur, men nå motiverte meg veldig til å prøve kalddusj igjen, for jeg husker jo, det er jo som på en måte noen initierer deg med ren koffein, og du blir liksom, åh shit, nå våkna jeg skikkelig, og det er jo sånn som du sier, det at du kjenner det selv, og det er den der intuitive følelsen av at liksom, dette kjennes riktig, dette føles riktig, sånn som da, når jeg sitter i bastu og går da ut i iskaldt vann etter det. Åh, den følelsen der er helt nydelig! Ja, åh, det er den beste følelsen! Du kan ikke forklare det. Det er en helt annen type, det er en sånn rus som er sånn, du føler deg udødelig. Ja, det er akkurat det der. Det er vanskelig, det er nesten umulig å forklare det. Det er litt som det der utsagene, at du må liksom, det er bare de som har gått fjelltoppen og forbi, som vet, som kjenner følelsen av det, du kan ikke forklare det. Du må gå distansen for å gjøre det. Det er, sånn, det er nok for meg, da, den kalddusjen her, at du føler deg veldig mye bedre etterpå, altså på alle måter. Og så synes jeg altså, det er en sånn en test, altså, jeg synes det er sånn interessant å teste kroppen og på en måte tålmodigheten din, og hvor lenge altså, orker du å stå i det kalde. At det er liksom, på en måte en slags en treningsøvelse er selv også sånn der, hvor mye, liksom, mye tåler man da, enn liksom bare gjøre det komfortabelt hele tiden. Ja, derfor det er noe med det å teste, eller trene den selvdisciplinen man har da. Og det har jo vært en hard kamp, det å liksom virkelig få meditasjon som en rutine. Det liksom, det å ha den selvdisciplinen til å bare gjøre det. Ja. For du ser ikke resultater med en gang, det er noe du ser over lang tid da. Så det er liksom først nå jeg begynner å merke at oi, jeg er roligere i disse situasjonene, jeg tenker jeg er mer til stede, jeg er mer til stede når jeg er med datteren min i de øyeblikkene. Så jeg husker, vi skal ha sånne her vennetreff og sånt, og så er det barnebursdager og sånne type ting, og så hører jeg andre foreldre som sier sånn, åh faen, jeg har den barnebursdagen der da, og da skal jeg liksom, da må jeg ordne med de og de tingene, kake, og så kommer det så sykt mange barn, og det blir mye stress, og så kommer det foreldre og sånne type ting. Det er sånn her, ja men, vil du ikke være til stede i det øyeblikket? Jeg mener, det er bursdagen til barnet ditt. Er det ikke derfor du har barn? For å på en måte gjenoppleve litt av de minnene du selv hadde da du var barn, og du ville se liksom den gleden, og ikke bare tenke, dette er noe jeg må igjennom. Men på en måte, det er det meditasjonen har gitt meg. Det har gitt meg litt den der, jeg har lyst til å være til stede i det, litt det som folk ser på som kaos, da, litt sånn, som er stress, fordi det er bare hva du selv ser på det, som gjør det til stress. Det trenger ikke å være stress. Så det betyr at hvis man ikke liker andre barn enn sine egne, så er det en god idé å starte med meditering. Ja, da er det veldig lurt å begynne med meditasjon. Nei, det er jo lov å si det. Det er de som tør å si det, at det er jo andre sine barn, er ganske irriterende. Og så er det noen sweethearts innimellom der, men det er sånn, det er rart hvor mye man kan irritere seg over andre sine barn. Ja, noe sykt. Jeg husker jeg sa ifra til en av disse nabobarna, ja, som var litt douchebag mot datteren min. Jeg er ikke en sånn person som er så veldig god på konfrontasjoner. Det er kanskje det verste jeg vet, er konfrontasjoner. Det er jeg dårlig på. Det tror jeg veldig mange er dårlig på. Men da konfronterte jeg liksom ungen mens moren var der. Det er ikke greit, sånn her gjør du ikke. Og så bare skikkelig rett frem. Fordi han var skikkelig sint fordi hun hadde truffet han med en ball, og så sa han, nei, nå skal jeg ta igjen, nå skal jeg gjøre det samme mot hun. Og så gjorde ikke moren noe. Og jeg bare, nei, vet du, det gjør ikke du. Sånn kan du ikke gjøre. Ingen har lyst til å være med deg hvis du er sånn her. Jeg bare tok helt, jeg husker ikke helt hva jeg sa, men jeg var veldig streng. Og så bare, nå går vi. Og jeg bare tenker at det er greit å være et forbilde for datteren min, og så bare stå opp og liksom bare si ifra når ting ikke er greit. Da. Det var faktisk gjort noe forskning på det. Nå har du sett sånn der, det der bystander effect? Hørt om det? Kanskje skjønner litt hvor spinnen. I sånn samfunnspsykologi, at liksom når du ser noen som drukner, så er det mange mennesker rundt, men det er ingen som hopper inn i vannet for å redde den som drukner, og så bare ender personen opp med å drukne i stedet. Alle venter på at noen skal steppe opp. Ja, at noen skal. Ja. Så det var jo på 50-tallet, 60-tallet, så var det en dame som ble voldtatt og knivstukket og sånt på åpen gate i, tror det var New York, det leste jeg på Wikipedia. Og da sto det 30-40 øyevitner rundt, og grep ikke inn før etter han hadde forlatt, og hun var død.
Ja. Og det var tre på natta da. At folk ikke grep inn. Og så har det vært andre tilfeller, da en i 2016-2017, en dame eller en jente, som ble gjengvoldtatt av fem stykker på åpen gate eller noe sånt. Og mens det også det var sånn 30 stykker som så det og filmet det med telefonene sine. Mm. Det var på en high school eller noe sånt, noe greier. Men fra 2000 og... eller var det her i 2009? Det var kanskje 2009-2010. Men fra 2019 så har det kommet frem til at det er færre folk... at det er flere folk som griper inn nå. Og det tror jeg på grunn av den woke-retningen vi har kommet inn i, at folk er mer opptatt av å gripe inn og gjøre noe med situasjonen. De vet at de har mulighet til å påvirke situasjonen, de som står utenfra. Da. Og det er jo en kjempepositiv ting som har kommet ut av hele den woke-greia. Jeg er egentlig veldig sånn, ikke mot woke, men folk tenker jo veldig likt. Det går fort i sånn, alle skal tenke det samme. Men det er en sånn stor positiv ting som har kommet ut av det, sånn som vi ser for eksempel nå med Ukraina, da. At det er kanskje flere som bidrar nå, fordi de tenker, vi kan gjøre en forandring. Mm. Du har sosiale medier, du har andre ting, du kan gripe inn, du kan donere penger, du kan gjøre, det, du kan gjøre andre ting. Da. Og folk er ikke redde for å på en måte offre livet sitt litt mer nå. Da. Jeg tenker med en gang den der skilettreklamen, hvor det var sånn der en fyr som, det går en fin dame på fortauet, så er det en fyr som bare sånn... og skal liksom gå etter henne, og så er det som en fyr som bare, nei, du skal ikke det. Ja. Det er veldig sånn der ekstrem woke-situasjon, og det er sånn, ja, det er kanskje, jeg tror kanskje på de tingene der, så er det veldig mye, skal vi si, vilje til å steppe inn, men det er på en måte når det står mellom liv og død, hvor folk gjerne fryser til, altså, hva gjør du da? Altså, på en måte du står der, det er fem menn som gjengvoldtar, liksom, på en måte, rykker du inn og prøver å bryte dem opp, og offre ditt eget liv. Prøver du å lage, liksom, klapp, altså, lage litt liv og leven, og så prøve å avgjøre det. Ring politiet. Altså, ja. Det tar jo gjør noe, liksom. 10 minutter før de kommer, selvfølgelig. Det er jo, ikke stå der og film det, liksom. Da har du bevis, da, men liksom, ring politiet. Ja, det er det, det villeste. Og når det er liksom 30-40 stykker som står og ser på, jeg mener, noen må jo gjøre noe, ringe politiet. En kan ringe politiet, mens en annen kan prøve å få oppmerksomheten deres, eller bryte, så jeg mener, gjøre noe, da. Men det er jo... Jeg kan ikke huske å ha vært liksom i en sånn situasjon selv noen gang, selv også på byen i Oslo. Liksom sånn, jeg har det. Ja, ikke sant? Og det er sånn, man vil jo gjerne være den som på en måte bryter inn i situasjonen, og bare er liksom, så her man vet ikke hva man faktisk gjør før man står i en situasjon selv. Da. Nei, for jeg husker, det var faktisk to tilfeller. Det var, da var jeg var jo dritings da. Gikk jeg alene langs Akerselva. Da er det lett å være helt. Ja, da er det lett å være helt. Andre gangen var jeg ikke dritings. Da var jeg litt... litt sliten i hodet, for å si det sånn. Okay. Så første gangen, da gikk jeg, det var tre på natt eller noe sånt, da gikk jeg langs Akerselva, så jeg en kjempesvær svart mann som satt liksom over en dame. Jeg tror han satt og holdt henne over munnen eller noe sånt, på en benk langs Akerselva. Hun så ut som hun kunne vært en sånn prostituert eller et eller annet sånt noe. Skulle han liksom pushe henne ned på benken eller noe sånt, når hun hadde skikkelig sånne høye platåsko. Mm-hmm. Og så går jeg forbi mens jeg spiser kebaben min, da. Og så går jeg et lite stykke forbi, og så bare, vent nå litt. Det der så ikke greit ut. Det så ut som han skulle begynne å voldta hun dama der. Og uten at jeg liksom tenker noe særlig over situasjonen, så snur jeg meg, og så går jeg mot han, så sier jeg, hei du, hva er det du driver med? Og så reiser han seg, og han er faen meg 2 meter, et eller annet, ikke sant? Reiser han seg, og så går han mot meg, og når hun dama ser det, så reiser hun seg opp og spurter en helt annen retning. Mm. Og da ser han mannen på meg, og så ser han på hun, og så løper han etter hun i stedet. Jeg vet ikke om jeg klarte å gjøre noe godt ut av den situasjonen, men jeg på en måte fikk hun kanskje til å ha en litt annen mulighet til å komme seg unna. Jeg vet ikke hva som hadde skjedd hvis han begynte å løpe etter meg. Jeg hadde bare stukket av. Det er det faren min sier. Bare løp. Det er det beste du kan gjøre i en annen slåsskamp. Bare stikk av. 2 meter høy fyr, altså han har sikkert aldri greit å ta deg inn da. Jo, men det her var rett ved Stargate, hvis du vet hvor det er, på Grønland. Den baren som er, det er rett ved den broa som er ved Brugata. Mm. Så det var rett i nærheten av liksom andre folk da. Okay. Så jeg kunne jo liksom løpe rett opp dit, der hvor det var lys. Der hvor jeg var det ikke noe særlig lys. Så var det et annet tilfelle hvor det var, det her var i krysset på Grynerløkka nede ved, er det Olav Ryes plass ved det biblioteket der? Der var det 7-11 og et eller annet sånt nå. Så var det en gjeng med pakistanere, de var vel 16-17 år gamle, sto omringet en jente. Går jeg med min tidligere eks da, så ser jeg hun dama som står i midten der, og jeg ser at hun ser veldig redd ut da. Dette var vel kanskje
11 på kvelden eller noe sånt nå. Og så ser jeg, oi, shit, hun virker ikke som hun hadde særlig bra, og så så bare går jeg midt gjennom gjengen, tar hun I hånda, så sier jeg, hei, du, var det der du var? Faen, jeg lurer på hvor du ble, ja. Så dro jeg I hånda ut av gjengen, så sier hun som, tusen takk, du redda meg ut av den gjengen der, jeg vet da faen hva de skulle gjøre med meg. Plutselig så får jeg et slag I bakhodet, Oi. Så snur jeg meg, så får jeg et slag I trynet, og så står disse her små pakistanerne, de slår meg overalt, og han ene tar av seg beltet, og så skal han begynne å slå eksen min med beltet, og så kommer han fyren på 7-11, drar meg inn på 7-11, kom deg inn hit! Han som jobbet på 7-11, så bare, her det overvåkningskamera, de kommer ikke inn hit. Og så sier han, skal vi ringe politi? Så ringte han politi, politi og sykebil kommer en gang, og så sier politiet, har du lyst til å anmelde? Nei, det var greit, men jeg fikk jo skikkelig blåveis og klarte ikke å åpne kjeven. Og jeg slo jo ikke tilbake, da, men jeg følte jo, jeg gjorde jo noe godt sikkert, fordi hun dama, hun tok det jo ikke. Mm. Men det, var det sånn at det gikk så fort at du rakk liksom ikke å følge med hva som gikk over skulderen din? Da, siden ja, de var jo en 6 stykker, 5-6-7 stykker, så de liksom omringet meg da, men de var jo ikke noe store. Og så ja. Husker jeg det sto... Og tenåringer liksom? Ja, tenåringer, så husker jeg det sto den helgen I Aftenposten at det hadde vært en stor gruppe med utenlandske ungdommer som hadde vært ute og lagt masse kvalm I løpet av den helgen eller noe sånt da, som politiet hadde rykket ut til. Så det var vel en periode med mye sånn type kriminalitet da. Det jo... Altså, hva gjør man liksom, in the heat of the moment? Det akkurat det. Liksom, man sier jo det at hvis man blir ranet, uansett om man liksom, kan kampsport eller faktisk politi, eller what, eller sånn der, hvis du ja. Står som 3 stykker med kniv eller et eller annet, de ruset eller ikke? Altså, måte, ja, ja. Raner det, gi det det de vil ha, og på en måte liksom, bare senk liksom, konflikten vår, eller på en måte intensiteten I situasjonen ned til liksom, et minimum. Da. Ja. Bare, det ikke verdt å liksom, prøve å stikke av. Eller, jeg har alltid tenkt på sånn der, faen hvis jeg blir ranet nå med mobilen min, har jo alle bildene fra sommeren her, og liksom, logg inn til det der, jeg kan ikke miste mobilen min, og de kan bare ta penger av korten min. Ja. Så hadde jeg kastet, tatt mobilen, så hadde jeg kastet den opp på en balkong, eller sånn. Jeg tenkte, hvordan skal jeg, liksom, hva skal jeg liksom, gjøre, liksom, for at det ikke, men nå det jo, det ikke så mye tyveri og sånne ting lenger, da, for det så ubrukelig, tror jeg. Sånn der, ja, ikke sant. Sånn der, iPhones og... Jeg vet ikke hva man gjør I en sånn situasjon, ja. Det I den situasjonen, jeg var jo på en måte påvirket alkohol I begge de situasjonene, da. Så det var jo liksom, det har jo litt å si det også, men jeg husker jo når de begynte å slå på meg, disse pakistanerne, at jeg husker jeg ropte tilbake, jeg tror på ikke-vold, så jeg bare slo ikke. Jeg slår ikke, jeg skal ikke slå. Ja. Jeg bare slo ikke. Jeg slo ikke tilbake. Jeg mener, de var jo mye lavere med. Jeg kunne jo lett ha sparket til en eller slått til en, men det var sånn at, nei, poenget mitt var jo bare å få hudama ut derfra, ja, ja. Og så egentlig da prøve å stikke av. Mm. Men ja, det klarte jeg jo ikke helt. Ja, men du gjorde jo en veldig bra ting der uansett. Da. Det jo som modig bare gå inn og, ta, og gjøre det du gjorde der. Det jo så enkelt som det, og det jo kanskje det beste man kunne gjøre med situasjonen der også, da. Men det med en gang... Ja, den volden begynner, så det sånn, det gjennomgående rådet fra alle sånne kampsportfolk og alt mulig, som du tenker sånn, hvis de møter på trøbbel på byen, så grisebanker de ja. De måtte møte, men det jo sånn, det så mye randomness, sies det da, at når du, hvis det en fare for gateslagsmål, så det sånn type, du kan snuble, noen kan snuble, du kan falle I et fortau, altså den andre kan dø, liksom at hvis de fulle og rusa, så kan de gjøre et eller annet mot andre eller seg selv, som gjør at du får skylden, og så videre, og det bare sånn, senk konfliktnivå, kom deg unna, liksom ja. Det eneste, og selv om på en måte du vet at du kan grisebanke en person foran deg, så det så mye ting som kan skje som uforutsett. Da. Ja, jeg enig. Nei, jeg har jo ikke lyst til å liksom slå noen, jeg har ikke lyst til å gjøre noen noe vondt. Det var jo på en måte bare det å på en måte hjelpe den personen som blir påført noe vondt, få den personen ut derfra, men jeg visste jo ikke at de skulle følge etter meg. Jeg hadde jo ikke trodd det, at når jeg gikk med hudet av meg, da var de borte. Mm. Så får jeg plutselig et slag I bakhodet, liksom. Jeg vet, det hadde jeg ikke forventet, da. Da sto jeg oppe I det. Fy fader, ja, det var ganske intenst. Jeg lurer liksom på, ja, hva gjør man liksom, I heat of the moment der? Å bare denge løs, liksom. Jeg vet ikke, jeg aner ikke. Jeg har aldri vært I en ordentlig, skikkelig slåsskamp. Jeg tror det beste du kan gjøre bare å stikke av, altså. Jeg tror det. Ja, det som å unngå de uforutsette farlige situasjonene, altså, som kan skje I sånt gateslagsmål, spesielt på fylla det jo, ja, det jo... Ja, det så utrolig, det så unødvendig slåsskamper også. Mm. Skal du gidde å involvere deg I en slåsskamp du mest sannsynlig ikke kommer til å få noe ut av? Det folk som driting, som sikkert egentlig ikke har lyst til å slåss heller, men de slåss fordi de drittings. Mm. Bare kom deg unna, liksom.
Men hvordan kom vi inn på det her? Hva har vi snakket om før det? Det var sånn, du spør en person med ADHD som ikke klarer å huske, og i tillegg har hatt korona skikkelig surret i hodet. Jeg tenkte sånn, vi hopper helt tilbake til starten av det med ADHD, fordi en ting du, eksempel, jeg kjente meg igjen i, som du sa i sted, jeg ødela og var prolaps, jeg tror jeg hadde. Så skulle jeg være inne hos en sånn fysioterapeut, eller var lege. Ikke sant? Jeg husker jo ikke det engang. Og så var det sånn der, da skulle han liksom sette seg ned, og så skulle vi forklare hva som var gærent med ryggen min, og jeg er interessert i sånne ting. Jeg liker jo å følge med og liksom vite hva å lære. Og så plutselig bare forsvinner tankene mine inn i noe helt annet, mens jeg står og ser på han, forklarer liksom, dette er ryggsøylen, dette er L5, L4, og forklarer alt dette, og den gnisser mot det. Ja. Faller fullstendig ut. Altså, ja. Og det gjør jeg ofte liksom, når jeg blir fortalt viktige ting, sånn av leger, eller folk som skal liksom hjelpe meg, eller forklare meg noe, så er det sånn der, puff, så bare sånn, for jeg har stått og tenkt på middag, eller det som skjedde, altså det jeg skal gjøre senere, fotball i går, altså, og faller ut av sånne sånn konsentrasjon som det der, og det tror jeg også på at det var altså litt sånn enda på visa for min skolegang, og at jeg var veldig flink på skolen, for jeg kunne ting før jeg gikk inn i klasserommet. Ja, okay, og i det klasserommet tok igjen meg og ble bedre enn på en måte det jeg kunne fra før, så falt jeg liksom litt av da. Mm. Kanskje jeg har en liten, et litt snev av ADHD inne her. Ja. Ja, kanskje det. Jeg mener, jeg tenker jo at det er kanskje en type et spekter der. Derfor det er jo forskjellige grader av det virker som. Altså noen har mye mer ADHD enn andre. Akkurat som spektrum av kjønn. Ja, ikke sant, spektrum av kjønn og spektrum av bare, bare alt. Ja. Interessant det jeg sa tidligere faktisk om det med den evolusjonære fordelen med å ha ADHD. Jeg søkte opp det også når det gjaldt skizofreni, og da fant jeg faktisk noe jævlig interessant. Det var på Wikipedia, en egen Wikipedia-side som heter The Biologic Advantages of Schizophrenia. Da. Yes. Eller ikke advantages, men på en måte den evolusjonære utviklingen av skizofreni, hvor det kommer fra, fordi det er såpass mange som har det. Mm. Så det kan ikke bare være genetisk mutasjon her og der, men det er såpass mange som har det, at det må være en grunn, en fordel i samfunnet, som er grunnen til at det eksisterer. Da. Og da sto det at en av grunnene var at de takler virale infeksjoner bedre enn andre. Hæ? Jeg lurer på om det også da gjelder ja, virus, da, korona eller noe sånt, at folk som har skizofreni har et bedre immunforsvar på sånne type ting. Og så stod det også at de som er skizofrene ofte er mye mer kreative. Du vet han der, er det Jason Nash han heter? Han fra Beautiful Mind? Han var, ja. Han var jo skizofren, og han var utrolig flink. Og han så jo for seg matematiske problemer på en annen måte. Mm. Så det må jo være en fordel der ved bare det å utvikle samfunnet på en sånn rar måte som bare på en måte de har knokket koden på. Da. Men det er personlighetsforstyrrelse? Er det sånn at, er det at du er flere personer inne i hodet som snakker til deg, eller er det sånn, var det med? Jeg tror det også er litt sånn individuelt, men at det er folk som hører stemmer og ser litt folk, og folk som sier hva de skal gjøre og sånne type ting. Men det er jo også folk da som har klart å bli venner med disse stemmene. Så jeg så en dokumentar om en dame som hadde klart å bli venn med den stemmen i hodet som egentlig tidligere var en demon, eller noe sånt nå, og så klarte å få den personen på laget, og nå hadde da blitt hjelperen hennes. Så hun reiste liksom rundt og holdt foredrag, og så kunne hun si, liksom, hvor har jeg lagt nøklene? Så sier stemmen, det la du på kommoden der borte. Mm. Og så liksom klarte hun å liksom overtale stemmen til, hvorfor måtte det være noe negativt? Det må jo ikke være noe negativt. Nei. Ok, det er kanskje skummelt med en stemme, men hvorfor kan ikke det være en positiv ting? Så hun klarte liksom å overtale stemmen, og det synes jeg er jævlig fascinerende. Du får liksom en ekstra person på laget. Så stygge på ryggen blir kompis på ryggen i stedet. Ja, ikke sant? Ja. Du får en sånn kompanjong da, som hjelper deg. Derfor, hvorfor skal man alltid tenke? Og det her har de gjort studier på folk i Afrika kontra folk i Europa og deres syn på skizofreni, at i Afrika så er ikke det nødvendigvis noe negativt å høre disse stemmene, mens i Europa så blir det sett på som noe som er farlig og kanskje knyttet til kristendom, da, at det er noe satangreier eller noe sånt. Noe. Interessant. Ja. Men hvordan er det med konsentrasjonen din å lese bøker og sånt? Da? Får du til det? Ja, det gjør jeg, men da må jeg lese jævla kjapt. Oh, ja. Jeg må speed read det på en måte, så det, da jeg tok master, jeg har jo master i religionshistorie, så husker jeg bestemoren min var døende, skulle jeg skrive en eksamen i medievitenskap, og da hadde jeg egentlig ikke noe særlig tid til å, eller var det religions, det var en av eksamen i hvert fall da, hadde jeg ikke noe særlig tid til å lese, fordi den hjemmeeksamen var 3 dager, og så var bestemoren min på sykehus, og hun skulle dø i løpet av liksom, mens den eksamen holdt på. Da. Så jeg spurte om utsettelse, jeg kunne ikke det, for det var ikke nærmeste slektning, ikke sant? Nærmeste familie. Så ok,
da får jeg bare gønne på da, så bare satt jeg og så speedreada så jævlig, og så bare skrev de første tingene som kom til hodet, eller som kom da. Bare, jeg måtte bare gjøre det i det raskeste tempoet, og da følte jeg liksom, dette gikk jo kjempelett å bare få ut. Og så var det ei der i klassen som bare, hvordan klarer du å skrive så fort? Du er ferdig på halvparten av tiden, så jeg var ferdig da på en og halv dag, da, i stedet for å bruke de tre dagene. Sånn er jeg ferdig, nå leverer jeg oppgaven. Jeg fikk faen meg en A. Yes. Jeg fikk en A, det var meg og en annen i klassen, og det var hun som sa, hvordan klarer du å skrive så fort? Så da skrev du på data igjen? Jeg skrev på datamaskinen, jeg var hjemmeeksamen. En sånn egenutviklet touch da, som bare var sånn... Ja, jeg vet at søren er, men det er akkurat som det er et sånt der instinkt som kicker når du, kanskje det har noe med, jeg vet ikke om det er ADHD, eller om det har noe med bare mennesker å gjøre, hvis du får nok press, at du bare... Presterer når du må. Ja, du presterer når du må da, når det virkelig gjelder. Underlig at bestemor ikke er en av nærmeste relasjoner. Altså, hvis ikke bestemor er det, hva faen da, det er jo... Nei, det er liksom, ikke sant, foreldrene dine eller barna dine. Det er det nærmeste båndet, ikke sant? Nærmeste leddet. Ja, det var jeg på trynet. Man har fire besteforeldre som regel. Det var jo helt på trynet. Så de vet jo ikke om jeg har blitt oppdratt av besteforeldrene mine, men det skrev jo ikke noe om da. Men samtidig så gikk det jo veldig bra. Jeg fikk jo både oppleve at bestemoren min døde, og jeg fikk en A, så ja. Fascinerende, for det er flere sånne der som bokser da, som du oppdaget annet enn som konsentrasjon, produktivitet for eksempel, det var du kanskje inn på i starten. Ja, det var jo det med for eksempel Rubik's Cube, da, at jeg kan sette meg intenst inn i et tema, og så på en måte lære meg det veldig godt, sånn som jeg hadde en periode nå for ikke så lenge siden med musikk for eksempel, den t-skjorta her, Swans, jeg har jo egentlig ikke hørt noe særlig på Swans før, og så bare skulle jeg høre på alt av Swans flere ganger, og så lignende type musikk, og så bare masse annen type rar post-rock-musikk og ambient-musikk og sånne type ting. Og så ble det litt sånn overload av den musikken. Da. Så det ble litt sånn sensory overload, så jeg bare, nå må jeg ta en pause, nå må jeg ha stillhet. Og så var det bare stillhet etter det, da, som ikke setter på noe musikk eller noe sånt. Det har sånne perioder hvor det kommer, nå skal jeg innta masse informasjon om dette, og så skal jeg ta avstand fra det på en periode. Da. Samme med gitar også. Jeg har jo hatt av og på med det, liksom, nå skal jeg bli dritgod på det her, så kan jeg bli kjempegod på det. Så nå sitter jeg og lærer meg den der Bach-prelude-stykket, som er på cello, bare på gitar, bare lærer meg hele den. Men det er et eller annet, jeg tror kanskje det er det at det ligger noe veldig meditativt i det da. For jeg gjør min egen greie mens jeg holder på, sånn som med Rubikskuben, når de algoritmene sitter, og du kjenner hjernen virkelig jobber med det du holder på med. Ikke det som skjer rundt deg. Og det synes jeg er en veldig behagelig følelse. Altså det roer ned litt den der, det setter litt sånn, stopper på liksom disse andre sansene rundt meg da, som kan bli litt mye innimellom. Men jeg tenkte på sånn, hvis man er soldat og ADHD, altså, da kan man lære seg veldig mange nye ting og bli veldig sånn intenst inn i hvordan våpen fungerer og blir bedre, men også, samtidig også, hvis man er veldig rastløs som soldat, blir man også da trigger happy på en måte, er det sånn der, kan man kjede seg fort til det som gjør dumme beslutninger da? Det kan jo være, fordi det er jo, ja, for nå er det jo våpenet mye mer annerledes enn det var fra steinalderen, ikke sant? Da var det ikke bare et spyd, ikke sant? Da kunne man jo sikkert fra steinalderen sitte i en busk lenge og bare følge intenst med på, sånn, nå kommer det noen, eller nå kommer det et dyr, og så bare sitte der, og så bare være all in da. Fordi det er det du skal holde på med oss. Du skal se der, du skal se der, du skal se alle andre områder og, rundt deg. Mens nå så er det liksom, bare det å trykke på en knapp, så kan du drepe noen, fordi det er litt sånn, det er liksom ikke like personlig som å stikke noen da. Ja, nei, det er jo mye mer intenst og skjellsettende. Men det, har du tenkt over det der med å kaste stein? Og hvorfor det føles så godt å kaste? Og det er bare å se på barn. Barn som er 1-2 år gamle, hvis de får noe, så er det sånn en stein, og det er vann, så er det sånn, ja, ikke sant? Skal kaste ting. Altså, jeg tror det er sånn der, at vi liker veldig godt å kaste, at vi har kanskje det er vårt overlevelsesmoment i 10.000-vis av år, at vi har lært oss å plukke opp steiner og kaste på dyr og forsvare oss på den måten der, at det er veldig tilfredsstillende både å klatre. Mm. Barn elsker jo å klatre, og vi elsker jo å klatre hvis vi fortsatt har knær og rygg i behold og sånt, og vi liker også å kaste, det er noe tilfredsstillende å kaste stein og fiskespretten og sånt. Det er jo helt meningsløst å plukke opp en stein og hive den på sjøen, men jeg gjør det hver gang, bare jævlig langt. Ja, hvorfor gjør man det? Og det er liksom bare... Det ligger jo noe i oss der på en måte, at vi synes det er veldig deilig å kaste, og det må jo ha noe med
kanskje selvforsvar eller et eller annet sånt. Det hadde vært jævlig fett om du hadde fått på en evolusjonsbiolog på podcasten her og snakket om de tingene der. Det hadde vært gøy. Jeg hørte det var en av Joe som snakket om det. Jeg lurer meg på om det var William von Hippel. Ok. 4-5 år tilbake. Jeg skal sjekke ut den. Jeg skal finne ut en passende gjest der. Det hadde vært gøy. Det hadde vært veldig fett, fordi jeg utrolig opptatt av det på en måte... å se bort fra disse sosiale konstruksjonene som vi har lagd, som alle mennesker har lagd nå, disse, spesielt disse siste årene, ikke sant, med kjønnskategorier. Vi har ikke lyst til å bli satt i noen bås. Ja, nei, men hvorfor har du lagd 11 nye kjønnskategorier da? Mm. Det er jo enda flere båser. Liksom, gå liksom vekk fra det, på en måte mer til den der, de der intuitive følelsene fra biologien. Ikke tenke på hvem du er, men hva du er da. Mm. Hvordan du fungerer, liksom lyster og sånne type ting. Ok, du skal ikke drepe den personen der, fordi... Da du skjønner det på en måte, fordi da har du ingen som kan forsørge deg, sånn type ting. Altså det ligger noe i det der da, som på en måte man kanskje burde kjenne litt mer på, og ikke... Ja, en genuin interesse resten for hva mennesket er, liksom, og hva som har formet oss gjennom 100 000 år, ja, kontra på en måte hvordan vi ser ut, hvordan vi føler oss her og nå, kategorisere hverandre, historisk urett og bla bla. Ikke sant? Det er så mye... Jeg føler at, liksom, at det, bare er så, det er så grelt at det er så mye snakk og fokus på det her nå. Bare ser liksom bare, dette er det vi har brydd oss om i Vesten liksom i 10 år nå, og så ser vi liksom bare sånn, ok, det er faktisk ulmet opp til liksom, 3. verdenskrig i verden nå. Og det er liksom de tingene vi har diskutert, er liksom sånn mikrosko... Sånn, ja, det er masse ting å ta tak i samfunnet, også, men vi er liksom bare sånn sykelig opptatt av å snakke om på en måte... rasisme i et land hvor det er veldig lite rasisme, og liksom på en måte kategorisere hverandre, det er kjønnsprat, det er så utrolig mye fokus på det, og det er sånn, så mye andre viktige ting som foregår i verden, og ekstremt mye urettferdighet hvis du bare kikker litt over grensene. Ikke sant? Så bare helt sånn påfallende hvor liksom vi borrer oss ned i vår egen liksom, vår gode liv da, at vi har for lite å bekymre oss over. Det er jeg helt enig i. Jeg tror altså det har vært mye av grunnen til disse her rare diskusjonene. Men nå som vi ser den der Ukraina-krigen har kommet, så ser jo de, du ser jo på ukrainerne at de er jo redde, men de stiller opp, de er villige til å offre seg selv, akkurat som det er en klan. Mm. En klan som på en måte, det kikker inn et instinkt. Og det er folk som sier at jeg føler ikke lenger, er det noen som sier, for de går i en slags forsvarsmodus, akkurat som det er biologien som kikker inn da. Mm. De skal ikke kjenne noe, det skal ikke være for mye sånn der sensory, eller sånn, det skal ikke være for sensitivt på forskjellige typer ting. Ja. Det er på en måte, nå er det overlevelse som gjelder, og da kikker det modus inn. Mens i Norge så har det vært med på den der, vi har for lite å tenke på, vi må ta tak i litt sånne ting som på en måte er litt sånn, Jeg skal ikke nedprioritere de tingene, jeg skal ikke gjøre det. Det er bare at vi har det veldig bra samlet med veldig mange andre da, veldig mange andre land. Ja, det er greit. Men så ser du da på ukrainerne at de stepper opp, og det er et eller annet i biologien der, akkurat som vi er noen apekatter som bare skal forsvare klanen vår. Mm. Det kikker inn et instinkt, de kjenner ikke følelser, de skal bare ta vare på familien, det er viktig, og så går de ut, og så skal de forsvare landet eller klanen sin. Da. De skal forsvare, altså det er jo også sin frihet de føler står på spill. Da. Og så er det jo fryktelig mange mennesker som bor i Ukraina, at det er jo også en stor andel av de mennene som også er villige til å kjempe for landet. Så er det selvfølgelig også mange som har prøvd å flykte, ikke sant? Altså mange menn som har blitt stoppet på grensa. Det er ikke alle som er villige til liksom å offre livet sitt for landet sitt, og det er det jo ikke, det kan du bare se som i kommentarfelten overalt. Men hvis alle hadde gjort det, så hadde du ikke hatt noen igjen som hadde drevet samfunnet videre, ikke sant? Hva er nesten poenget med å ha en nasjon hvis ikke borgerne er villige til liksom forsvare nasjonen med livet sitt, tenker jeg litt sånn der, hva er det vi egentlig, er det ikke så viktig med liksom, det livet du har fått i den nasjonen og den kulturen som du bor i, så er ikke det ganske viktig å ta vare på, hvis ikke så er det jo ingen som trenger å forsvare landet sitt, det har vært mye sånn, jeg har sett mye sånn debatter på det nå, og jeg må liksom faktisk berømme, du kjenner jo Wasim Sahid, eller du kjenner han ikke, men du vet jo hvem det er. Han legen? Han er legen, ja, som er en sånn YouTuber, og han sa jo helt ærlig, og jeg synes det er veldig modig av han å bare si det, altså, at jeg ville ikke plukket opp et våpen, og jeg ville ikke forsvart Norge hvis det gikk til krig. Jeg ville tatt vare på familien min, og gjort det jeg kunne gjøre som lege, men jeg ville ikke forsvart nasjonen sånn som, sånn. Og det var jo et møte i helvete i kommentarfeltet, ja. Som sånn der pingle pyse, kom da tilbake liksom, og hele den pakka der, da, ikke sant? Hva skal liksom, hvem skal forsvare landet, tenk om alle var som deg, og sånt, men det er jo, jeg synes jo sånn der, jeg er jo fristende for meg å si sånn, hvis russerne kommer gjennom Finnmark og ned hit, hvis faen skal jeg plukke opp våpen og forsvare landet, liksom. Det koster meg veldig lite å si det, ja. Men jeg vet jo ikke hvordan på en måte
i situasjonen? Vil jeg flykte med liksom, ungene mine? Vil jeg prøve å liksom, komme oss i skjul? Er jeg for gammel til å delta? Altså, hva kan jeg bidra med? Kommer jeg til å dæve uansett? Kommer jeg til å bli sånn der kanonføde? Ikke sant? Det er lett å si som måte, at man er den personen som ville stått opp, liksom, man vet jo ikke hvordan, hva slags krig man møter heller. Så jeg på en måte, den der, det er også sånn, en ærlig ting å si, at jeg kan sikkert si at jeg hadde ikke plukket opp våpen og lagt ned skyttegrav og gjort alle de på en måte, heroiske tingene. Samtidig så tror jeg også, det er veldig mange som tenker at jeg ville aldri turt å gjøre det, men når det, jeg tror det går begge veier, da, de som sier faktisk at de kom til å stille opp og være tøffe og forsvare landet sitt, ikke kom til å gjøre det. Og så tror jeg faktisk det er mange mennesker som du gjerne også ser i drama og film og sånt, da, at de menneskene som tror de ikke har det i seg, når de først havner i situasjonen hvor de må hoppe inn i den brennende bilen eller redde det barnet i sjøen, så overvinner de på en måte den frykten de måtte ha, eller på en måte overrasker seg. De kjenner ikke seg selv, og gjør faktisk noe de ikke visste de var kapable for. Da. Så det er sånn, hvem vet da? Altså, vi er jo fredens nasjon. Altså. Vi har ikke forestilt oss at vi skal liksom plukke opp et våpen og forsvare oss mot ytre fiender, annet enn at vi verver oss til Afghanistan. Liksom. Ikke sant? Nei, men da føler jeg også at ditt sanne jeg kommer frem litt, hvis det hadde oppstått en krig i Norge. Jeg selv hadde jo ikke hatt lyst til å bidra i en krig, fordi jeg er veldig anti-vold. Men så er det også der aspektet ved liksom det å ta vare på det du har, da, og liksom forsvare det, og drive med forsvar og sånt, når noen angriper. Og, så jeg kan jo si her at jeg har ikke lyst, men når det først hadde skjedd, jeg vet jo ikke hva jeg hadde gjort. Om det der biologiske instinktet hadde kikket inn og bare tatt overhånd, og bare, det vet jeg ikke. Nei, det er ikke godt å si, ikke sant? Fordi altså, når fienden står ved porten, da, og liksom, hva er alternativet? Altså, at alt som man på en måte står for, og det livet man har lyst til å leve, det er liksom det som står på spill. Og der, så er du villig til liksom bare å leve som en slave resten av livet, fordi du ikke... Også på det, og hvor mye er livet ditt verdt i en miserabel nasjon da, som er på en måte styrt av noen despoter eller autoriteter eller whatever, så på en måte er du villig til å liksom leve som et nedverdigende liv fordi du ikke turte å stå opp mot og offre livet ditt da, for liksom noe større. Og det er jo sånn der, ja vel, du overlevde, men du kommer til å leve, og så jeg tror jeg også kommer til sånn der, den skammen ved å ikke faktisk, og det er sånn, kanskje mer mannskrevet, den skammen ved at du faktisk ikke var med å forsvare de tingene du også nyter og holder hellig. Jeg tror også ligger en sånn der, en liten sånn psykisk straff i det, også på en måte de som på en måte ikke bisto eller bidro med sitt under en, for eksempel 2. verdenskrig, eller altså på en måte det også har gitt sånn, noen, hva heter det, sånne arv da, kan det også gjøre. Men det er jo, se for meg, hvis alle sammen hadde sagt de skulle stille opp, og de stilte opp, og alle døde i krig, da hadde det ikke vært så veldig mange som kunne drevet landet videre. Så de folka som da, det kan jo hende at de folka som virkelig ikke tør, de får ikke det instinktet, det der forsvarsinstinktet, kanskje de er folk som da, kanskje hadde klart seg bedre som politikere, jeg vet ikke. Mm. At det er folk som egentlig heller skulle drevet med noe retorikk, i stedet for noe fysisk. Da. At det er folk som, det skjedde jo på, ikke for å trekke frem det såret, men Utøya da, med han lederen for AUF. Han flykta jo. Mm. Han tenkte jo bare på seg selv. Kan jo hende jeg hadde gjort det også. Men det er liksom, kanskje det er fordi det ligger noe iboende i han, som er at jeg må drive et budskap videre, eller jeg må bringe dette budskapet videre, det jeg har av min kunnskap. Fordi hvis jeg dør, sånn som for eksempel Zelenskyj i Ukraina da, han burde jo virkelig ikke dø. Han er jo en av de beste presidentene vi har sett noensinne, liksom. Hvis han dør, hvem skal drive Ukraina videre da, liksom? Ja, det ville vært en total, liksom sånn, det hadde vært en sånn, et skikkelig sånn, sånn moralsk sett nederlag, da, hvis liksom den måte som drar det, da tror jeg på en måte den kampmoralen hadde sunket veldig fort, og det på en måte hadde oppstått bare et, ja, nesten... Ja, det motet der tror jeg har mye å si på en måte, hvordan du liksom greier å, hvis du har sterke ledere som engasjerer liksom soldatene sine, er liksom på en måte uvurderlig da, i forhold til sånn, hvis den sterke lederen ikke er der lenger, altså hva, da, at du mister trua, hvis du ser på idrettslag og alt mulig sånt, at hvis du mister, når du først mister hodet der, så bare rakner det. Det gjør jo det. Nei, det er, alt er avhengig av ledere, mer enn vi tror, men han Putin altså.
Jeg tenker sånn det med Norge, at som andre verdenskrig, at sånn der, alle nordmenn tenker likt at det, har ikke noe, det er ikke noe vits å gjøre noe motstand, for vi er så få, og vi har så lite forsvarsmateriell og forsvarsevne, at det er bare å legge ned våpen, og vet hva, det er ikke noe vits å ta tapene. Jeg tror det er litt sånn at man altså er en liten nasjon, sånn, hvis man er Island eller Færøyene, så sånn, ja, hva skal vi liksom yte av motstand? Ja. Vi kan være heroiske her, men da mister vi jo liksom 50% av våre unge menn til en krig vi er dømt å tape. Det er det. Jeg hadde jo tenkt da, hvis Russland hadde kommet til Norge, så hadde jeg tenkt, ok, jeg gidder ikke å yte noe særlig motstand, ok, da blir vi en del av Russland, men jeg tenker... Da har du bitcoin igjen, så det går bra med bitcoin, ikke sant? Det er akkurat det jeg skal klare meg på da, bitcoin. Det er sånn jeg kommer meg unna. Nei, men da er liksom, altså, det blir noe opprør innad da. Det er jo liksom det vi håper på alle sammen i Russland nå. Altså det blir nok opprør innad, altså folk er våkne nok til å stå opp mot disse enkeltpersonene på toppen. Da. Ja, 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 det er jo håpet på, men hvem vet, altså, det er jo det jeg jo er bekymret for, er jo hvis Putin skulle stryke med av denne sykdommen han har. Hvis han, la oss si, har hvilken sykdom har jeg nå ikke fått med? Nei, det er jo noen som spekulerer at han har kreft da. At han ser jo ikke frisk ut, han ser ikke bra ut i forhold til hva han har gjort. Han har et helt annet ansiktstrykk, mye mer som... Det maskulitet, eller den der energien hans er helt borte. Og så er det de der møtene hvor han sitter sånn uendelig langt unna de andre på bordet, ja. I forhandlinger og alt mulig sånn, så sitter han alltid alene. Ja. Og det kan jo være sånn signal for at han er liksom på en måte ene hersker, og på en måte det er alle andre, og ingen får komme i nærheten av meg. Men det kan også være at han er redd for å få korona. Altså noen som spekulerte at hvis han har kreft, at det er på en måte derfor han er så isolert. Han jobber, altså han har en veldig liten gruppe som er veldig tett på han. Det er sånn... det apparatet rundt han blir bare mindre og mindre, og han blir bare mer og mer isolert, og det kan jo da være så enkelt som at han er syk, og hvis han får covid, så stryker han med. Da. Så det er noen som spekulerer. Ja, men la oss si, hvis noen skulle knerte han nå, da, så er det jo, hvem kommer etter? Ja. Det er så på en måte, hvem kommer etter? Verre person. Hvem kommer etter disputen som jo da bare overtar instantly? Ja. Men jeg håper ikke at hvis han, la oss si hypotetisk sett, at han har kreft og at han kommer til å dø av det, at han går all in, at han blir mer sånn der, jeg kommer til å dø uansett, vi drar en sånn kamikaze-greie, jeg bare slipper atombomber på de største hovedstedene i verden, vi bare sender det ut, men jeg håper ikke noe sånt man ser, jeg tviler på det. Han har jo et ettermæle, hvis du er president, du vet du er døende, altså hvis man spiller den ut, da, så er det sånn, du vil jo ha et ettermæle på en måte som viser din storhet med dine bragder. Mm. Ja, så det er jo litt sånn, hva er det liksom, generaler hva sitter med og krigsherre med? Så på en måte, det er sånn, hvis han drar seg ut nå, så er det sånn der Putin den svake, eller på en måte, hva blir stående igjen? Og det er jo, det er ikke akkurat noe sånn, på dødsleie så vil man gjerne på en måte ha fullført de ting man vil i livet. Det er ikke noe man vil kanskje ikke angre på ting, eller på en måte ting som man ikke er stolt av. Eller, Folk er så opptatt av det. Folk er så opptatt av historien etter seg, etter de dør. Det finnes jo ikke noe historie. Liksom, du er jo død uansett, det har jo egentlig ingenting å si. Folk må slutte å henge seg opp i den der, hva kommer folk til å tenke om meg når jeg er død? Jeg føler det er en veldig sånn egoistisk måte å se på seg selv. Ja, helt enig. Det er jo en ultimate narsisisme. Ja, rett og slett. Altså det verste er jo folk som skal regissere sin egen begravelse. Det er det verste narsisistene. Regissere sine egne begravelser, ja. Ja, altså på en måte, jeg skal ha den musikken, det skal være det stedet, jeg skal graves på den, altså sånn og sånn, og så disse menneskene her, det skal være den stemningen, det skal ikke være noe sørging, det skal være god stemning, altså på en måte det skal være fest, og så bare sånn, ta regien på sin egen begravelse. Ja. Og det er jo en film som heter The Fault in Our Stars, nei, Fault, husker du den? Ja, den der kreftfilmen. Den høres kjent ut, men jeg tror ikke jeg har sett den. Fault in Our Stars, et eller annet sånt, det høres riktig ut det du sa. To tenåringer som er syke, uten å avsløre plott. Ok. Og der snakker de om også, det er sånn begravelser, det er sånn bra sitat der, sånn, begravelser er jo ikke for de døde, det er for de levende. Mm. Det er jo det som er poenget med begravelser. Sant. Altså, de døde gir jo faen. De gir jo totalt faen, ja. Men det, når du sa det at, nei, det skal være god stemning, det skal være musikk, da føler jeg at da gjør det jo for... de sørgene da, at ikke tenk, jeg vil ikke at det skal være en trist stund. Ja, men det er jo også på en måte sånn, det er en forfengelighet at dere skal forbinde meg med dette her, og dette er min begravelse, mitt siste show. Ja. Altså, hva er det for noe da? Altså, la folk liksom sørge på sin måte over at du er borte. Altså, ja. Det er også for, altså, det er sånn der, det er en sånn, det er en sånn narsisisme at man skal liksom ha, kontrollere liksom omgivelsene etter at man er død også. Ja, eller jo, du kan jo komme med de kravene, men det er jo ingen som vet. Ja, ja, vi skal gjøre det. Ja, god musikk når han er død. Nei, vet du, han kan jo ikke si noe, så vi kjører noe helt annet, liksom. Mm.
Altså, det veldig rart for meg at jeg skal diktere mine døtter, liksom, hva de skal gjøre, føle og gjøre. Ja, for meg, føle, det blir jo noe annet, men å gjøre, jeg vil gjerne ha en blå kiste eller en oransje kiste eller noe sånt, og det føler jeg liksom... Hvis ikke de liker meg, så får de bare gjøre en enkel, billig... Nei, hvis de ikke liker deg, da er det helt annet. Hvis de liker meg godt, så får de gjøre det på... Altså, de må, altså, de sørgende må gjøre det på sin måte, ja, ja. Sånn at de føler det er riktig. Altså, det er, men det er noe med det der... narsissismen der, at vi er veldig opptatt av... Ja, altså det er også... Men det er jo det der... Jeg tenker mer på liksom, at man ikke... ligger og angre på ting. Jeg tror det er veldig fælt å drive og angre. Mm. Og veldig meningsløst å sitte med sånn... Det er jo... Jeg synes det er verdt å notere seg at alle sånne milliardærer som er på dødsleie sier jo alle sammen, jeg burde vært mer med barna mine. Ja, det gjør det. Ja, det er jo en sånn gjennomgående klisjé. Ja, veldig klisjé, men de sier det liksom. Ja, det er jo veldig mange som på en måte som aldri har brukt, ikke har brukt nok tid på familien, man har brukt det på de som bygger opp imperiet sitt eller rikdom og bare vært på jobb, så er det sånn, faen, ja, den jobben fortsetter jo, og det, pengene fortsetter annet sted, men jeg skulle kanskje vært litt mer med barna da de var små. Men du kan se for deg, hvis vi ikke hadde sånne folk da, som offret livet seg til å bare... Ja, ja, det er jo greit. Så hadde vi jo ikke hatt den økonomien som kanskje hadde drevet visse ting frem i, ja, ja, i verden. Så de offrer jo seg litt. Ja, ja, vi er jo i de gærningene som tar masse risiko, men jeg tror det er mange gærninger som tar risiko, og som også greier å faktisk kombinere med familielivet på en merkelig måte. Da. Det er sant. Det er noen folk som bare er født til å ikke få barn, og føler så det sånn at de fikk det fordi... nå er det status å ha tre barn, da skal du ha tre barn. Og derfor fikk du det. Det er jo nesten, ja, men det er jo nesten sånn, de gjør jo ikke, det er fælt å kalle det sin plikt, men de er jo med på å liksom bringe, skal vi si, kulturnasjonen videre ved å få tre barn. Da. At man opprettholder på en måte liksom det fødselstallet, eller på en måte den reproduksjonen ved å få tre barn, så gjør det jo ditt. Så er det sånn, det vi driver med nå, å være mye med barna våre, og snakke med dem og følge dem opp. Og det blir jo veldig bra barn av det, men det er jo ikke normalt, sett sånn evolusjonært gjennom menneskehistorien og være så snille vi er med barna våre nå og lære på en måte så tett oppfølging, det nekter jeg å tro. Og du tror ikke det? Nei, dette tror jeg er supermoderne. Ja. Og jeg er sånn, for å ikke gi barn liksom masse psykiske problemer og angst og få gi dem et godt liv, så jeg er ganske sikker på at vi er inne på veldig mye av de riktige tingene sånn, for å gi dem en god fremtid, men vi er jo også for myke med dem sånn, i forhold til hvordan de skal takle motstand i de, liksom, måte, voksne liv. Når vi ikke er der da, og beskytter de. Og, du ser jo også på som folk som har et brutal oppvekst, kanskje gjør det jævla godt i livet, for de har liksom en sånn helt annen skole, brutal skole, og måtte lært seg ting fra de var små og sånt. Og så det er jo noen tvega sverd med trygghet og utfordre unge, men det der med, det har jeg snakket om tusen ganger i podcasten før, da, det med å slå unger for eksempel, det er jo, det har jo vært ganske, det er ganske unormalt det vi driver med nå da. Og ikke slå barn liksom? Ja, ikke drive med vold mot barn. Så det, på en måte, det har vært en helt vanlig del av liksom, måte, oppdragelse, er liksom vold og irettesettelse da. Ja, det har vært spennende å se hvordan de faktisk gjorde det før, sånn for lenge, så flere 10.000 år siden liksom, bare sånn, hva gjorde de for noe? Da var det vel bare sånn rett ut i felten, da du var 8 år gammel, skulle du lære å holde spyd, kanskje før det, lære deg å forsvare deg, og hvis du gjorde noe feil da, så var det sånn, da måtte du bli straffet for det, fordi det, var, det sto mellom liv eller død, da, hvis du ikke klarte det liksom. Ja. Det er jo sånn, det var en sånn DNA-historiker som var gjest her og sa at om det var Sunnmøre eller på Nordmøre, så var det sånn ekstremt hardt fiskeliv da. At det, hvis du ikke fulgte reglene på båten da, for det, sånn, da satt du både båt, mannskap og deg selv i ekstrem fare da. Og da var det sånn at du kunne sånn, få liksom, ja, vold og ekstremt mye pepper hvis du ikke får liksom, å oppdra deg som en ordentlig sjømann da. Så det er jo sånn, det har jo på en måte en sånn... En årsak også. Og sånn der, det er ikke bare at man denger ungen sin sånn, for at det er irriterende, men det er jo på en måte en sånn der, du gjør faen ikke det der igjen. Ja, nå er det kanskje mer psykisk terror. For, eller sånn som han der, hvis jeg drar det inn i restaurantverdenen, han Noma, René Redzepi, som har verdens beste restaurant nå, de hadde jo en periode der hvor han var veldig ekstrem, veldig kjefta, veldig, og jeg vet ikke om han slo de ansatte eller noe sånt, men han var ekstremt høylytt og kjefta på de ansatte når de gjorde små feil og sånt da, for alt skulle være perfekt. Men så han har jo gått vekk fra det nå, for han sa at det var ikke bærekraftig å gjøre det på den måten. Og det kan jo hende at det var mer riktig før å straffe barn på den måten ved å liksom man slo eller hva det er for noe, men at samfunnet nå det funker ikke på sikt nå, fordi nå er vi ikke like ute i feltet på samme måte, så nå blir det sånn der, ok, hvis de knekker sammen psykisk nå, så kommer de ikke til å klare å prestere på jobb. Yes.
Jeg tror også det noe sånn at når du står mellom liv og død, så på en måte oppdragelsen en helt annen, skal vi si, kanskje nødvendig brutal. Da. Mm. Men liksom når du ikke står mellom liv og død, og du liksom, at det bare gir deg psykiske problemer senere i livet, at du har på en måte terrorisert det, eller sånn, så er det sånn, da kommer du ikke til å prestere livet videre. Nei, det er det. Så det var vi så tru med nå. Liksom. Vi truer, det er veldig sånn, trueoppdragelse, du får ikke is hvis du ikke gjør det. Ja. Det er jo patetisk mye av det greiene vi holder på med. Du får ikke is hvis du ikke spiser den første isen først. Så skal du få en til. Ja, det er sånn der, hvis du gjør det, så får du det. Sånn ja. Belønningssystem-greie. Vi har det veldig bra nå. Altså. Vi har det mye bedre enn... Men problemet er jo at når vi... Hadde ikke jeg hatt smarttelefon og lest nyheter hele tiden, og ikke fått med den konflikten som skjedde i Ukraina, eller pandemien eller sånt nå, så eneste forskjell nå for meg da, i det store bildet, hadde jo egentlig bare vært at jeg ikke har fått reist ut av landet på 3 år. Eller så har jeg gått litt med munnbind og sånt, men liksom, ellers er jo ting ganske likt da. Mm. Men så er det sosiale medier og nyheter som bare hyper meg opp veldig og gjør meg skikkelig angstete og sånt da. Så bare hopp 100 år tilbake i tid, så hadde vi lest om Ukraina nå, gjennom aviser, når de liksom kom til oss, og det er på en måte, hvem skriver de nyhetene, og hvor mye får vi vite, og det er langt unna. Hvor mye vet journalistene, liksom. Ja, ikke sant? Så det er ganske sprøtt, og det er sånn, det er viktig å få med seg hva som foregår selvfølgelig der borte, og utvikling, men med det volymet vi får av liksom, på en måte oppdateringer, det er jo det er liksom som med korona også, bare sånn, det er et sykelig liksom, på en måte, konsum man legger opp til, da. Det er ikke bra, altså. Det er ikke bra. Du mater angsten noe jævlig, og det har jeg merket spesielt denne Ukraina-krisen her. Mm. Altså det er liksom, du får de siste nyhetene hele tiden, og jeg som bruker Reddit en del også, går på World News der, får de siste nyhetene hele tiden fra alle de forskjellige nyhetsplattformene, så er det er ikke bra å få med seg for mye. Det er nesten så man skulle sitte og hatt en doktorgrad i noe forsvarspolitikk eller noe sånt, og etter man bare fått med alle nyhetene, du får så mye informasjon. Men kommer du inn i noen sånn søkkeloops du også, at du bare sjekker ting på loop, sånn Facebook, VG, ja, Instagram? Det skjer. Oi faen, nå var jeg inn på Facebook igjen. Det var jo det nettopp. Men det har hjulpet veldig med meditasjon, da. Ja, for det var det hjulpet. Å bryte ut av det, at jeg blir mer bevisst. Hvorfor gikk jeg på den nå? Og så på en måte sette det til... være litt mer bevisst når jeg trykker inn på en app da. Mm. Hvorfor går jeg inn på den appen? Jo, fordi nå skulle jeg sjekke de tingene der, men det er det som er så jævla skummelt med TikTok. For du trykker deg inn på appen, det første som kommer er en video, og den videoen er gitt til deg av den helt crazy algoritmen som finnes der. Det her er innhold som er skreddersydd til deg. Mm. Så den første videoen som dukker opp gjør at du får lyst til å se på den. Og meg da med ADHD, så ja, ok, oi, det må jeg se først, og så skulle jeg se neste, ok, hva var det jeg holdt på med? Jo, jeg skulle jo gå inn, skulle jeg sjekke en melding som jeg hadde fått i appen, ikke sant, som jeg skulle svare på, og det hadde jeg jo helt glemt, og da jeg sitter der en halvtime, og det er det verste. Da har appen gjort noe riktig, og det er ikke bra. Det der kjenner jeg meg så jævlig igjen i, fordi det, er, altså, det skal sies at lyttere har sendt meg gode råd på hvordan jeg kan unngå det, altså, rett opp til når jeg skal inn på YouTube, for å laste opp en video eller endre på titlen på teksten, så får jeg opp noen recommendations, så er jeg inne på en måte, oi, Spider-Man konspirasjonsteori, det høres litt fett ut da, eller Messi ballshow liksom. Og så er jeg lost, og så bare, faen, hva skulle jeg gjøre nå? Det skjer på Instagram, det skjer på TikTok, har jeg bare på nettleseren. Men det, jeg blir jo sugget inn i ting der også, så du glemmer hva du skal, og det er så giftig da. Så det er veldig. Men det hjelper å gjøre ting fra desktopen, altså bruke desktop-løsninger, sånn Instagram, prøver jeg å bruke den der Creator Studio mest mulig, sånn at du slipper å gå inn i selve Instagram-appen. Da. Mm. Ja, men det har jeg også hørt at det er lureste for å koble deg mest mulig av, er å bruke en datamaskin når du skal sjekke ting, for da blir det litt mer sånn, det blir ikke så lett å drive og dra frem den, altså, det er ikke så lett tilgjengelig. Da. Ja. Det er en ting sikkert som mange... Vi kan jo vurdere å begynne å runde her snart, eller? Ja. Sikkert noen som sikkert er interessert, det er vel sikkert noe du sikkert også får spørsmål om, altså, hva tjener man liksom på sånn, å være influencer? Med TikTok og Instagram og YouTube-kanal, og du har jo skrevet bok, og, altså, ja. Hvor og når begynner liksom pengeinnstrømmingen, og er det med sponsorer for eksempel, eller hvordan funker det? Ja, det er med sponsorer. Det har ikke vært før nå, på starten av dette året, slutten av i fjor, at det begynner liksom å gå greit. Fordi jeg jobbet jo tidligere i en barnehage, fast ansatt, sa opp den jobben, og gikk inn i en
50% stilling i stedet, og så slutta jeg der, så sjansa jeg veldig, for jeg hadde egentlig ikke god nok inntekt som influencer da, for å liksom få det til å gå rundt, men så sjansa jeg veldig, og da hadde jeg litt mer tid til å drive med det 100%, da. Og da fikk jeg gjort mer, og da ble det jo mer arbeid og mulighet for å gjøre flere reklamegreier og sånne type ting, og det er det man tjener mest på. Du får ikke noen penger for views, antall views på TikTok, i hvert fall ikke her i Norge. I USA så har det det, men det er veldig sånn, du får veldig lite, samme med YouTube også, du får veldig lite, du må ha flere millioner views, ikke sant? Spotify får du ikke noe særlig fra, med mindre du har flere millioner listening, så til og med da så er ikke det så mye penger. Kokeboka, må jo, det er liksom, får ikke så mye av det heller, og så må man skatte av det og sånne type ting, man må sette av til pensjon og fond og feriepenger og alt det der greiene der. Så det blir jo, og så bruker man jo jævlig mye tid av livet sitt på å sitte og samle sammen ideer og redigere og filme og sånt. Så det blir jo en vanlig jobb. Det blir jo en jobb. Det blir en jobb som er sånn, jeg får lov til å drive med det jeg vil, men jeg får bedre betalt enn jeg fikk av det å jobbe i barnehage. Men nå har jo jeg også en mastergrad, så det ligger vel på omtrent den lønnen jeg skulle hatt for å kanskje jobbe med noe som krever en mastergrad. Da. Så det er som å gå fra en samfunnsviktig oppgave til å være underholdet på TikTok, og så, ja, det var en som sa at ja, er det noe vi burde få opp lønningen til, så er det jo lærerne. Og, og så da så implicit, og så kanskje barnehager. Ja, helt klart. Det er liksom solide folk der, så det er sånn. Ja, men det er vel en annen diskusjon. Ja, helt. Jeg må bare si én ting. Ja. To pedledere på en avdeling er ikke bra. Slutt med det. Det er bare tull, det er bare piss. Begge to skal ubundet tid. Det går ikke, det skjer ikke. Det er dårlig, det som hører på det her nå. Det er sikkert ikke så mange som hører som jobber i barnehage, kanskje. Men det er mange barnehagesjefer som sitter og hører på 2 timer og 40 minutter inn her. Altså, ja, da håper jeg de hører det her. Da i hvert fall fikk de valuta di da, for, med et ordentlig bra tips. Ja, det er bare så ironisk at de folkene som da skal ha kunnskap om barn, skal ha mye ubundet tid å ikke være på avdelingen, mens de som da ikke har utdanning, det er de som skal være med barna. Det gir jo ingen mening. Det gir ingen mening. Ja, kanskje du må lage noen video på det? Så ja, jeg har ikke lyst til å gå for mye inn i politikk. Jeg har vært liksom litt sånn innom politikkgreier på TikTok og sånt. Det blir for mye bråk, jeg orker det ikke. Kan jeg skole? Kan jeg gå på skole? Hva er det fulle navnet ditt? Kristoffer Kane Kolsås. Kane, det jeg har gitt meg selv. Så det er Kunstnernavn? Kunstnernavn, ja. Det var da jeg gikk på high school i Moskva. 17 år gammel, spilte i et band, kalte bandet The Canes, for det var Cain og Abel, og det skulle liksom være synderen, ikke sant? Han som drepte broren sin. Og så Kolsås skrives med 4 A-er, så bare tok jeg liksom, lagde det, så ble det litt sånn spesielt da, for jeg hadde jo lyst til å være spesiell som alle andre når jeg gikk på, high school. Og så ligner jo det navnet veldig på Kanye, så det er mange som kaller meg Kanye da, eller tror jeg heter Kanye. Men så var det da jeg ble 18-19, så sa faren min, ja, hvis du liker det navnet så godt, kan du ikke bare bytte navnet. Bytta jeg navn, så det står i pass. Det er mellomnavnet mitt da. Ja, så bra. Så er det noen andre ting vi må plugge på tampen her, eller? Som du tenker sånn, som er viktig. Instagrammen din legger vi jo ned selvfølgelig her. TikToken din. Jo, jeg vil bare si, jeg tenker på bare en rask ting om de folka som er veldig sånn matelitister. Ja, det glemte vi. Når det gjelder restauranter og hva slags type mat man skal spise, hvor ordentlig ting skal være. Det har ikke jeg noe til overs for. Jeg mener, smak er veldig subjektivt, og du kan ikke drive og si, jeg spiser jo det er bare dritt. Spiser du McDonald's, det bare smaker jo bare dritt. Ja, men sånn, for den personen så smaker jo ikke det vondt. Jeg skjønner at det er usunt, men for den personen så smaker det ikke vondt hvis de liker det. Selv, tilbake til det med nostalgi og sånt da. Jeg hadde en video her på TikTok for en uke siden, hvor jeg la ut en video om min yndlingsrett, og den yndlingsretten da var tilfeldigvis makaroni-gryterett. Bare makaroni, pølser og ost og ketchup, som jeg fikk servert da jeg var liten. Og det var veldig mange som klarte å relatere seg til den videoen, fordi det var sånn der, jeg er helt enig, og så sa de navnet på rettene sine som de hadde spist fra da de var yngre, sånn, som er sånn der, ganske sånne standard retter, men også litt sånn der, ja, veldig sånn comfort food da, ja. Som er sånn, du trenger ikke å dra på Miami og bruke 6000 kroner for å spise god mat. Jeg har vært på Miami, det var god mat, men der kompenserer de, føler jeg. Det kompenserer de for, du har 5 servitører som kommer til 1 bord, fint lokale og sånne type ting, men maten er kjempeliten. Jeg mener en bit, uansett hvor mindful jeg var mens jeg spiste maten, og jeg mediterer, uansett hvor mindful jeg var mens jeg spiste en bit med mat,
så är det inte nok. Jag måste ha lite mer och då är det gott med ett stort stycke kött, en biff eller något sånt. Och jag syns ju för exempel Way Down South är väldigt gott. Mm. God mat, god biff och sånt. Eller inte biff men pulled pork och sånt da. Du triggade mig på den videon också, så du nämnde det istället. Ja, jag skönte det efter 2 sekunder hvor dette her bar en, for det var som min signatur rätt det var 21-22. Ja, det var det. Det var røkt kjøttpølse, og så riva skinnet selvfølgelig, delen opp i terninger, og så steke det fanskapen der i smør. Og så var det da kombinert også med, hva jeg kjørte ved siden av da, det var det, makaroner kokte jeg ved siden av selvfølgelig, det var jo en del av det, og så var det... Kanskje noe hvitsaus eller noe, kanskje? Nei, det var sånn, faen, var det blandet opp i dag? Det var ikke løk heller, men det var sånn, i hvert fall makaroni, røkt kjøttpølse, og så sånn finish med 2-3 egg oppå, så fikk den der eggerøre greia på toppen. Mm. Og jeg husker faen ikke, det var en ting til i den panna der som jeg faen ikke husker, kanskje det var... kan ikke ha vært poteter, altså, men det er sikkert noen grønnsaker da. Ja. Men jeg skjønte på en gang, det var også med sånn der, det røkte kjøttpølsen i stekepannet når du får den der stekeskorpa, og den der liksom studenttilværelse. Ja, det er sånn der, det er bare en sånn egen, og det er ikke så gæren mat heller. Så kjøttpølsen skulle kanskje vært litt sånn sunnere da, ja, men det er så vanskelig å få tak i det. Det er det, men det er et eller annet med den der, det er den smaken jeg assosierer med det da jeg var liten. Ja. Og det var, liksom, det var akkurat den. Det var den bedritende pølsa der. Ja. Det var liksom den smaken av det bedritende der. Men det er så mye ratatouille-filmen når han spiser, han der Anton Ego spiser den ratatouille. Ja, ja, ja. Vi har suget inn til barndommen. Suget til barndommen med moren og hvor trygt det var. Og det var jo en gammel liksom, bonderett, ikke sant? Ratatouille, enkelt med bare grønnsaker, ikke noe kjøtt engang. Men det er liksom hans assosiasjoner. Da. Mm, og det er så sterkt med nostalgi. Ja. Så sterkt. Hvis restauranter, hver restaurant hadde visst nøyaktig hva du var nostalgisk overfor av type mat, og du hadde fått skreddersydd den maten til deg, bare gjort bare... 10 ganger bedre da, liksom oppdatert moderne versjon som bare passet deg perfekt, så hadde restauranter virkelig truffet den nerven. Altså. Da hadde de gått rett i kjernen på hva folk liker. Liksom. Ja, det tror jeg også. Altså. Men jeg mange ganger tenkt på, faen, restaurant. Har du tenkt sånn der, hver gang du lager noe bra, så at dette her kunne vært restaurant-signaturet. Det kunne vært bra. Dette kunne vi solgt hver dag. Nei, jeg tenker jo sånn, når jeg lager fried chicken, den fried chicken jeg lager er jo jævlig god. Man merker jeg er veldig turret munnen, så det sånn klikkelig i mikrofonen. Men så vi kan sikkert runde av etter hvert der. Men den hadde jeg følt kunne vært en egen restaurantgreie. Men det er ikke sånn der gourmet-mat, men det er sånn, den her burde folk smake. Den er jævla digg. Ja, stikk inn og sjekk den. Det ligger vel et par videoer på, vil jeg tro. Det gjør det. Ja, og så må vi oppfordre Gilde til å få opp tilbake, finnes den der kjøttrike kjøttpølsa? Ja, det finner ikke den noen steder. Nei, ja, det må jeg få tilbake. Ja, det savner jeg. Mer kjøtt og mindre tilsetningsstoffer. Ja. Ja, men strålende, det har vært knallprat. Vi er jo snart oppe på 3-timers merke her. Det står det respekt av. Dritbra. Så lykke til videre med show, kanal og bøker og alt mulig som du holder på med. Jo, takk. Takk, så får vi se hvor det her ender. Ja, strålende. Det blir spennende.